Yeah, great. Yeah, great. Du ser på Dagblad TV. I dag er det den store Frode Berg-dagen. Det har altså kommet ganske store utviklinger i saken om den spiondømte nordmannen fra Trondheim som altså har sittet i fengsel i Moskva. Han ble jo pågrepet i desember 2017, og han ble dømt i april i 2019. Og det som nå har skjedd, og det siste utviklingen, er altså at Litauen nå har benådet to russere som er dømt for spionasje i Litauen. Der har utenlandsetterretningssjefen i Russland svart at de skal speile denne benådningen. Akkurat hva det innebærer har vi ikke fått bekreftet ennå, men i det store og det hele så er det jo selvfølgelig snakk om da at Frode Berg kan altså komme hjem i løpet av de nærmeste dagene. Vi er på Gardermoen, hvor det er ventet at han sannsynligvis vil ankomme i løpet av ikke så alt for lang tid. Og med oss på linje der oppe har vi Torunn Støback. Vi ser om vi får Torunn inn i bildet her. Torunn, det siste flyet som landet fra Moskva, eller det landet et fly fra Moskva for en halvtime siden, det er jo da det første flyet som landet etter at denne nyheten om at Litauen nå benåder to russere ble kjent. Har du snakket med noen av passasjerene på flyet der? Er det noen indikasjoner om at Frode Berg kan ha vært på det flyet? Ja, vi har jo stått her en liten halvtime nå og ventet og prøvd å se litt på i tilfelle Frode Berg dukker opp bak meg her, uten at han har ikke kommet. Vi snakket med en passasjer som forteller at han er ganske sikker på at Frode Berg ikke var med på det flyet. Det kan fortsatt vise seg å være feil, men det er i hvert fall det vi har hørt. Hva sier passasjerene rundt? Er det flere også som er til stede? Ja, nå har jo mange av passasjerene fra det flyet allerede gått herfra. Men vi har ikke snakket med noen som har sett Frode Berg og pratet om det. Det store spørsmålet man stiller seg jo nå er jo selvfølgelig om hvilken rute han kommer til å ta, om han kommer til å komme til Norge via Litauen for eksempel, eller om han kommer til å komme direkte fra Moskva. Vet vi i det hele tatt noe konkret om nøyaktig hvilken reiserute han kommer med, og i så fall tidspunktet han kommer? Nei, altså vi gjør jo egentlig ikke det. Det vi vet er jo at denne avtalen her har kommet i land nå, og det virker på en måte mest sannsynlig at han skulle komme direkte fra Moskva, men det kan jo hende at det blir en liten, så han rett og slett flyr til Vilnius, og så kommer videre til Norge derfra. Tusen takk skal du ha, Torunn Støback på Gardermoen for Dagblad TV. Vi er altså til stede og i påvente av Frode Berg, som altså da etter alt å dømme er en del av denne avtalen som ser ut til å tegne seg mellom Russland og Litauen. Foreløpig så er det kun bekreftet at Litauen kommer til å, eller har benådet to spiondømte russere. Og det er også bekreftet at Russland vil speile denne benådningen. Nøyaktig hva det betyr er heller ikke bekreftet. Men i det store og det hele så er det altså forventet at Frode Berg er en del av denne avtalen. Og med meg i studio så har jeg Martine Aurdal, du er jo kommentator her i Dagbladet. Hvordan vil du oppsummere de siste dagers, vi kaller det hestehandel, eller hvordan vil du beskrive det? Nei, dette er jo en prosess som har foregått over lang tid, og detaljene er jo ganske uklare på hvordan Frode Berg egentlig skal være del av denne avtalen. Erna Solberg har jo nylig møtt Latvias president, og det er nok en eller annen direkte eller indirekte avtale mellom Norge og Vilnius, eller Litauen i denne saken, med eller uten NATO. Norge har jo 200 soldater stasjonert i Litauen som en del av den permanente NATO-styrken der. Og det er grunn til å tro at alt dette har inngått i en forhandling over en lengre periode. Så har det jo ganske lenge egentlig vært snakk om at snart kan det komme en løsning. I Litauen har de jo endret spionlovgivningen for å muliggjøre denne typen benådning, som altså ble bekreftet tidlig i dag, formelt av Litauens president. Og
som innebærer jo konkrete navn på to russiske spioner som nå formelt benådet. Og så har, som du sa, Russland bekreftet at de vil komme med en motytelse, da, det de kaller speiling. Men hva slags, altså når de kommer til å bekrefte navnene, og når en eventuell utveksling har skjedd eller kommer til å skje, det vet vi jo da ikke endelig. Men det er jo kalt inn til pressekonferanse 13:45 i Vilnius, og jeg tipper at det betyr at den utvekslingen allerede har foregått. Men vi vet at Frodeberg altså, er i Norge allerede, mener du? Nei, det har vi jo ingen grunn til å tro. Nå står jo vi på Gardermoen, både vi og VG. Så vi, det er jo grunn til å tro at han kommer snart. Men at han allerede er i Norge er i hvert fall ingen som har klart å finne ut av ennå. Men det er jo også mye mystikk forbundt med sånn fangeutveksling. Og under den kalde krigen så møttes de jo og gjorde det veldig sånn formelt, nesten på sånn, ja, litt sånn på film, og ja, på broer, eller på andre liksom klassiske grensemarkører, da. Men det er mange måter å gjøre dette på. De kan møtes på en italiensk grunn i et annet land, eller de kan, ja, det er ikke så vanlig med den broutvekslingen lenger, da. Men sannsynligheten er stor for at det allerede har skjedd, når de nå da kommer til å gå ut sannsynligvis med flere detaljer om en times tid. Mm. For som Martine sier, så har jo altså den litauiske presidenten Gitanas Nauseda, han har varslet en pressekonferanse som skal begynne 13:45, altså om en time. Og vi hadde vel ikke vært et selvrespektert nyhetshus hvis ikke vi var til stede der, og reporter Gunnar Hultgren i Vilnius utenfor presidentpalass. Martine Aurdal i studio her snakker jo om at under den kalde krigen så var det jo spionutvekslinger over broer og så videre. Du har selv skrevet den saken om at det kunne ha vært på broen over til den russiske enklaven Kaliningrad, at spionutvekslingen skal skje der, men rent konkret, hva er det som er bekreftet, hva er det vi vet om utvekslingen, Gunnar? Det vi helt konkret vet er at russerne har benådet to stykker, og det er litt der vi har gjort også. Og det er jo sånn, formelt sett får vi en bekreftelse på det i palasset nå, men ja, nå sliter vi litt med returen fra Gunnar, og hvis ikke vi har retur, så blir det ikke en god samtale. Så vi skal ta et lite spørsmål til Martine, og så skal vi sette tilbake igjen til Gunnar om ikke så alt for lenge. Bare veldig kort oppsummert, Martine, hvilken betydning har det for norsk utenrikstjeneste at vi får Frode Berg hjem? Altså, er det en skamplett å ha en norsk spiondømt person sittende i fengsel i Moskva? Ja, det er det. Den saken er jo... Det er definitivt en skamplett, og denne saken er jo også ytterst pinlig for norsk etterretning. Frode Berg har tilsynelatende fått et farlig oppdrag under ganske dårlige vilkår, med manglende opplæring og uten at norske eller Forsvarets E-tjeneste klarte å avsløre at han gikk rett inn i en felle. Så denne saken er jo pinlig på mange nivåer, og så har han jo sittet da i lang tid, ikke sant, i et russisk fengsel, og symboleffekten av altså bare bildene med Frode Berg i et bur i rettssalen. Det er jo ikke slik verken vi ønsker å behandle de som tar oppdrag på vegne av Norge, eller ønsker å vise hvordan etterretningen fungerer. Så det å få Frode Berg hjem til jul, det er en viktig sak for Norge, det er det. Så får vi jo se hva som skjer når han blir, hvordan han blir tatt imot når han kommer hjem. Han har jo i Kirkenes vært en viktig figur i det, altså i sivilsamfunnet og i dette nære samarbeidet mellom befolkningen i Kirkenes og russerne, som gjør at mange der er jo veldig skeptiske til det han har gjort, fordi at de mener at det setter dette samarbeidet i fare. Og i etterretningen og i Forsvaret så er det nok ganske mange som er også irritert på Frode Berg, fordi at han la alle kortene på bordet og fortalte om oppdraget han hadde fått. Men det er jo ikke han som må bære ansvaret for dette dårlige oppdraget alene, så det kommer nok til å få et solid etterspill også i etterretningstjenestene her hjemme.
Da har vi Gunnar Hultgren i Vilnius utenfor presidentpalasset klar, og Gunnar, det skal også da være en pressekonferanse nå om en aldri så liten time. Vet vi noen ting om at denne pressekonferansen faktisk handler om Frode Berg, eller dette kun spekulasjoner? Han handler om Frode Berg, er vel ikke særlig sannsynlig. Det kommer til å handle om de to litauerne som vil bli offisielt benådet i Russland i dag, samt de to russerne som er benådet i Litauen. Og så er Frode Berg da femte jula på vogna, så vi formoder da at kommer hjem til Norge i løpet av ettermiddagen. Men formelt sett så er ikke Frode Berg nevnt hverken i Russland eller i Norge på dette, eller her i Litauen. Så det som skjer nå er at nå skal presidenten fortelle hva han har lyst til å si. Og så er Frode Berg, han er altså med på dette på grunn av avtalen som norske myndigheter har fått frem. Som jeg forstår... Det er veldig konkret, som man vet. Som jeg forstår deg riktig, Gunnar, så er det ikke slik at vi har fått bekreftet om Frode Berg er en del av den avtalen mellom Russland og Litauen? Offisielt har vi ikke fått bekreftet det, men... De vi har snakket med, som har førstehåndskunnskap til, har vi mer eller mindre sagt under hånda at Frode Berg er en del av avtalen. Det er ikke noen grunn til å tvile på det. Det som er grunn til å tro nå, er at Frode Berg kommer til å bli overlevert til den norske ambassaden, så får det man hjem til Norge så fort som mulig. Men hvordan det skjer, hvis ikke russerne vil ha det som man hadde i Estland for et par år siden, hvor man hadde spionutveksling, da skjedde det over en bro. Det er grunn til å tro at Frode Berg kommer til å få fly rett hjem til Norge, til Oslo og familien. Du har jo selv skrevet saken om Kaliningrad, den russiske enklaven i Europa, og denne broen da, som ble brukt som, eller har tidligere blitt brukt som en spionutvekslingssted. Så vi kommer ikke til å sannsynligvis se kalle krigen tilstander i de nærmeste dagene? Nei, det vet vi jo ikke. Jeg har grunn til å tro at Frode Berg kommer med et fly fra Moskva til Oslo. Det kan også hende at han da er på samme flyet fra Moskva til Vilnius her i Litauen, og da videre til Norge. Men det vet vi ikke. Det vi vet er at norske myndigheter har minst mulig blest om dette, så vi får ikke vite noe konkret før alt er hjemme, før han er hjemme i Norge. Men det er ingen grunn til å tvile på at Frode Berg kommer til å være hjemme i løpet av noen timer. I beste fall i løpet av dagen, i verste fall i løpet av helgen. Tusen takk skal du ha, Gunnar Hultgren, utenfor presidentpalasset i Vilnius i Litauen. Og vi er der rett og slett fordi at om en liten time så skal presidenten i Vilnius, Gitanas Nauseda, holde en pressekonferanse som vi har fått bekreftet handler om de to russerne som er spiondømte i Litauen, men nå er benådet, og Russland har da svart at de kommer til å speile denne benådningen, og det store det hele så snakkes jo selvfølgelig da om at Frode Berg er en del av denne avtalen, og at den har kommet på plass gjennom blant annet forhandlinger mellom Norge og Litauen og NATO. Vi kan jo kjapt gå gjennom tidslinjen for hendelsene i denne Frode Berg-saken. Han ble jo da pågrepet i desember 2017. 5. desember la Frode Berg ut et bilde på Facebook av julemarkedet på Den Røde Plass i Moskva. Det er det siste bildet Frode Berg altså da har delt på sosiale medier. Han jobbet jo da som kurer for etterretningstjenesten. Er jo senere blitt bekreftet av Frode Berg selv. Og han hadde med seg en konvolutt med 3000 euro i da han ble pågrepet i Moskva, men han ble altså da lukket inn i en felle, og denne fellen klarte ikke norsk etterretningstjeneste å plukke opp, og Frode Berg ble da pågrepet og stilt til retten i april i år, hvor han ble dømt til fengsel for spionasje mot den russiske stat. Lenge så var det jo uvisst om Frode Berg faktisk jobbet for etterretningstjenesten eller ikke. Han har jo vært en ildsjel for grensesamarbeidet mellom Norge og Russland i Kirkenesregionen lenge, men han kunne selv bekrefte til Dagbladet at han var en spion, og gjennom sin advokat, og han, og da vi var oppe og møtte familien der oppe, så snakket vi blant annet med kona hans, som fortalte at hun merket på ham at det var noe som ikke helt stemte. Jeg har jo spurt om forskjellige ting, sant? Men han har liksom ikke sagt noe.
Og hvorvidt han har vært dum eller hvorvidt han er lurt av etterretningstjenesten, det vet jeg ikke. Men det som er viktig for meg som ordfører å undersøke, det er at han er i en veldig kritisk situasjon. Dersom det viser seg at Norge har vært delaktig i hans situasjon i dag, så må vi gjøre alt for å få han tilbake. Man bruker norske borgere på vegne av Norge. Og så er det når de kommer opp i problemer på grunn av den tjenesten de gjør for Norge, så blir de overlatt til seg selv. Det synes jeg er skammelig. Tjenesten er skuffende taus og vil ikke ta det ansvaret som jeg mener de må ta. De er kyniske. Veldig kyniske. De bruker mennesker. Etter det som er kommet frem etter Dagbladet sin avsløring i går, så er det jo tydelig at han er blitt trua til å gjøre flere handlinger som kanskje han ikke ønsker å gjøre. Og det skremmer meg litt at norsk etterretning jobber på den måten mot folk som bor her i grenseområdet. Dette er noe han må ha blitt lurt og presset til. Ja, men hvor mye har han visst? Har det vært vennetjenester? Har det... Ja. Det er ikke sikkert han har... Og har det endt opp med at han da er blitt presset til å gjøre ting som han egentlig ikke har lyst til? Ja. Gjort noe en gang som er vennetjenester og så blir presset. Dette er resultat av en villa situasjon. Og da må de som har stått bak det her, ta det fulle og hele ansvaret for det, og sørge for at Frode kommer hjem så fort som mulig. Og så må man slutte å si at det er en konsulær sak. Det er en politisk sak. Ja, altså, nei, jeg forstår det ikke enda. Jeg er ikke overrasket over at Norge driver etterretning. Det vil jo enhver nasjon gjøre. Men når man begynner å bruke mennesker som ikke er hverken skolert eller er ansatt i etterretninga på denne måten, så synes jeg man går langt, langt utover folkeskikken. Ja, det sier jo litt om hans oppførsel de siste månedene. Der han ikke har vært seg selv. Han har vært stille, tankefull. Nei, jeg har ikke skjønt hva det har vært, og han har ikke sagt noe. At han har slept det. Han har slept det, ja. Frode er en figur, en god figur i lokalsamfunnet som har stått på for det bilaterale forholdet mellom Norge og Russland. Dersom hans situasjon skyldes oppsett av norske myndigheter, ja, så må Norge gjøre alt som er mulig for at hans situasjon blir sånn at han kommer tilbake. Det å ikke vite, det å savne, ja, alt er vanskelig, egentlig. Jeg er ganske tappa de tider. Sliten, sint, på dem som har fått han i det her. Ja, det var altså kona til Frode Berg, det som snakket med Dagbladet i april 2018. Det var altså i anledning avsløringen til Dagbladet om at Frode Berg faktisk jobbet som kurer for etterretningstjenesten i Norge. Det har jo vært mye kritikk mot etterretningstjenesten, Martine, etter at de brukte Frode Berg som kurer. Men hvilke alternativer har de da? Altså hvis de ikke bruker vanlige nordmenn som spioner, da bruker de jo bare offiserer, da blir de tatt med en gang. Ja, nå er det jo ganske mange dyktige offiserer som jobber i etterretningen etter hvert også. Og det er jo en blanding mellom altså, både norsk etterretning og andre lands etterretning bruker jo både profesjonelle offiserer, men er også avhengig av hjelp fra vanlige folk på ulike nivåer. Det er... Så vidt vi kan forstå det Frode Berg selv har fortalt, enkeltstående oppdrag han har blitt bedt om å utføre, men gjentatte ganger, og etter hvert også med en viss motvilje. Og akkurat håndteringen av Frode Berg framstår jo som svært klønte, det må vi kunne si. Men at de vi skal ikke underslå at det er ganske utbredt etterretning mellom ulike land. Og russerne har jo utbrakt
etterretningsvirksomhet i Norge. Det er det flere andre land som også har. Og Norge er jo i NATO det landet som kanskje har størst kompetanse på etterretning mot nettopp Russland. Og det er at vi er liksom NATO i nord og har det tette eller den viktige oppgaven i NATO da, med å forsvare eller å være NATOs nordlige front mot Russland. Det gjør jo at vi har informasjon og overvåkningsvirksomhet også helt sånn åpent med flyvirksomheten for eksempel langs grensa i nord, som gjør at vi har verdifull informasjon også for våre allierte. Og det gjør det jo ekstra ille da, når man får denne typen avsløringer med operasjoner som framstår såpass klønte, og det er jo også derfor Frode Berg-saken blir en sånn verkebil for dem en god stund framover. En liten skamplett for den norske etterretningen. Men så har du litt å si for Russland sin del, og for gjennomslag, eller for vist styrke rundt dette her da, så det er jo også pinlig for Russland at det har vært en spion som nå plutselig har jobbet under, uten at de har tatt han tidligere, for å si det på den måten da. Så har de fått vist den styrken de har trengt å vise nå, holder det, eller er det tap for Russland hvis Frode Berg nå blir utlevert til Norge? Ja, det er jo grunner til at denne typen avtaler ikke skjer ensidig. Og det at vi nå får de to russiske spionene som har sittet fengslet i lengre tid i Litauen, er jo en nødvendig bytteavtale for å få til en slik benådning. I Russland er det jo en tid tilbake en kommisjon som har anbefalt benådning av Frode Berg, så de har jo beveget seg mot dette standpunktet ganske lenge, men de to som nå vil bli utlevert fra Litauen har jo begått ganske omfattende etterretningsvirksomhet i lengre tid og på høyt nivå, og sånn sett tilsynelatende også mer enn det Frode Berg har gjort, da, for å si det sånn. Mm. Vi har nå snakket med reporterne våre på Gardermoen, og vi har også vært i Vilnius, og bare for å oppsummere det, så er altså det siste som har skjedd at den litauiske presidenten, han har varslet en pressekonferanse som starter om 3 kvarter. Den skal omhandle de to benådede spiondømte russerne i Litauen. Og bakgrunnen for det skal jo da være en avtale med Russland, en hestehandel om at Russland da skal speile dette, noe utenlandsetterretningssjefen i Russland også har bekreftet etter at denne benådningen kom på plass. Det første flyet som landet etter at denne benådningen ble bekreftet, det landet i Oslo i 12-tiden, altså for cirka en time siden. Der var ikke Frode Berg med. Vår reporter Torunn Støbakk snakket med passasjerer der oppe som nærmest 100% sikkert kunne fortelle at det var ingen Frode Berg på det flyet. Men vi følger med videre for å passe på at vi er der nøyaktig når det skjer, sånn du også er der når det skjer. For å oppsummere altså, så startet denne Frode Berg-saken for cirka 2 år siden. Det var 5. desember 2017 at Frode Berg ble arrestert i Moskva. Det siste han gjorde før han ble arrestert var å legge ut et bilde på Facebook av julemarkedet på Den Røde Plass. Og i lommen så hadde han en konvolutt med 3000 euro. Han bedyret at han kun var i Moskva for å handle julegaver. Det trodde ikke russerne på, og han ble med på til FSB sitt fengsel, der han ble sittende, og senere bekreftet han altså at han jobbet for etterretningstjenesten, noe Dagbladet kunne avsløre i april 2018. I april 2019, altså i år, så blir Frode Berg dømt til fengsel for spionasje mot den russiske stat, og den norske stat har jo selvfølgelig da jobbet bak kulissene for å prøve å få han utlevert til Norge. Nå ser det altså da ut til at han kan komme til Norge i løpet av de nærmeste dagene. Det skal altså være snakk om en hestehandel mellom Litauen og Russland, og Norge har da slengt seg med der med Litauen, og Litauen har nå benådet 2 russiske spioner som ble bekreftet i dag. Det måtte de endre loven på faktisk for å få gjort. Og det har jo da, siste nå er jo da at utenlandsetterretningssjefen, et vanskelig ord å uttale, i Russland har nå da bekreftet at de også kommer til å speile denne benådningen. Hva den speilingen innebærer, det har vi fortsatt ikke fått bekreftet, men det er jo et håp om at vi kanskje får noe bekreftet
på pressekonferansen i presidentpalasset i Vilnius nå om tre kvarter. Med meg i studio så har jeg altså Martine Aurdal, og hvilken betydning har det da for den norske stat at vi får tilbake en spion? Altså han har vært der på vegne av den norske stat. Han blir tatt med 3000 euro i konvolutt. Og etterretningstjenesten sier, dette vet vi ingenting om, men så sier Frode Berg at jo da, jeg var der for etterretningstjenesten i Norge. Hvor pinlig er dette her? Det er en verkbill og en moden sak, og det er ganske flaut, rett og slett. Men etterretningens natur er jo litt sånn, du snakker ikke om etterretningen, så det er også grenser for hva de kan uttale om dette offentlig. Så sånn sett er det jo et brudd på etterretningens kutyme at Frode Berg har både her tilstått i Russland og uttalt seg til pressen om det, og et sjeldent innblikk i en del av etterretningen som ikke så ofte omtales offentlig. Men vet vi noe om han ville fått en strengere straff hvis han ble dømt uten å tilstå? Er det mulig å dra noe ut fra det? Ja, det er jo et spørsmål, men jeg tror at hva FSB har sagt til Frode Berg rundt, det er jo detaljer som vi foreløpig ikke har innsyn i, men jeg kan jo lett forestille meg at de har fått han til å tro at det vil lønne seg å være ærlig framfor å lyve. Det er ikke vanskelig å forestille seg, og de har jo satt han gjennom en fryktelig ydmykende prosess, og bare det å sitte i et bur, ikke sant, fengslet med TV-bildene for all verden, er jo også en maktdemonstrasjon fra russeren. Ja, men det er vanlig i Russland. De har tiltalt i bur der. Men det er jo det er jo ikke vanlig i Norge. Nei. Så for dem er det jo det å få sendt de TV-bildene ut i verden om hvordan de behandler spioner som prøver seg på russisk territorium, det er selvfølgelig en viktig symboleffekt for russerne og et nedslående symbol for norsk etterretning. Det ser jo nå heldigvis ut til at denne saken kan få en løsning som gjør at Frode Berg snart kommer hjem, men frem til han er på norsk jord, så ja, jeg tror det er mange som holder pusten. Ja, og så tenker jeg også litt på hele miljøet oppe i Kirkenes som stilte seg veldig bak Frode Berg og har for så vidt gjort det også hele veien. Det er jo en av de tingene som er litt leit med denne saken, er jo den posisjonen og den viktige rollen Frode Berg har hatt i dette grensesamarbeidet der oppe. Nå har vi jo nettopp hatt stort jubileum for å feire russernes frigjøring av Øst-Finnmark, og da lå jo denne saken som en sånn skygge over jubileet. Ja. Og der oppe har jo vennskapet med russerne vært et veldig viktig utviklingspunkt de siste årene, særlig med fokus på dette grenseboerbeviset som gjør at man lever i en tett region, og man er naboer og man er venner, ikke sant? Så reiser man fritt over grensen, er det ikke sant? Ja, de som bor der oppe og som har dette grenseboerbeviset, de reiser og handler i Russland og reiser tilbake. De drar på harrihandel til Murmansk, eller russerne besøker venner i Kirkenes. Så det, der lever de jo sammen som et lokalmiljø. Og i denne prosessen har jo Frode Berg vært en veldig viktig figur i sivilsamfunnet. Det er jo det han setter i fare når man avslører spionvirksomhet i en slik situasjon. For da øker jo mistroen mellom nordmenn og russere med grunn, da, ikke sant? Og det er nok en del som vil holde imot Frode Berg når han kommer tilbake. Ja, men også det mot den norske staten, da, som jo har lagt til rette for dette nære samarbeidet der oppe, og som likevel velger å bruke ham i en slik posisjon. Ja, for det må jo være en av fordelene da, med å bruke for den norske staten, hvis vi skulle tatt den veien der, altså en av fordelene med å bruke en som Frode Berg som spion da, eller som kurer, er jo at han kjenner Russland veldig godt på grunn av dette arbeidet mellom å sette bånd da mellom Norge og Russland, så blir han på sett og vis en slags drømmespion da for Norge, fordi at han har så mye tillit og høster så mye tillit i Russland som han gjør. Ja, så derfor så er han i hvert fall
fristende å bruke han og en drømmespion, men det har også altså sine helt klare ulemper, og vi ser jo nå hvorfor kanskje det ikke burde ha skjedd. Mm. Russerne, ble de overrasket, tror du, da de fant ut at Frode Berge var spion? Nei, de visste jo tydeligvis om det et lite stikk i forveien, siden de klarte å sette opp denne fellen. Så ja, i akkurat denne saken så viste det seg at den russiske etterretningen var litt bedre enn den norske. FSB er blant de beste i verden, får man vel kunne si. Vi oppsummerer altså, Frode Berge kan komme tilbake til Norge i løpet av de aller nærmeste dagene. Det siste som har skjedd er at NTB melder at norske advokaten til Frode Berg, han har satt seg på et fly til Moskva. Dagbladet er på Gardermoen og følger med. Det siste flyet fra Moskva som landet i dag klokken 12. Der var ikke Frode Berg med, ifølge passasjerer Dagbladet, eller vår reporter Torun Støbakk snakket med på stedet. Vi er også til stede i Vilnius, Litauen, der presidenten skal holde en pressekonferanse om en litt lang halvtime, altså kvart på to skal han holde pressekonferanse om disse to russerne som er spiondømte i Litauen, men som nå er benådet etter at de endret lover og regler i Litauen for å få på plass det. Det er altså et ledd i en hestehandelsavtale med Russland, og Russland har jo da svart at de kommer til å speile denne benådningen, og hva som ligger i det ordet, altså hva konkret denne speilingen til Russland vil bestå i, det vet vi foreløpig ikke, så får vi jo håpe at det kanskje kommer noe frem på denne pressekonferansen som altså er om en halvtime, og den vil du selvfølgelig få sett hvis du holder deg her på denne web-tv-kanalen. Frode Berg ble altså dømt i Russland i april 2019 i år. Han ble dømt til fengsel for spionasje. Norske myndigheter har jobbet lenge for å prøve å få han utlevert, og nå kan det altså se ut til at de kommer i mål. Du følger saken på dagbladet.no, du følger den på Dagbladet TV, og ikke minst så kan du lese gode analyser, kommentarer og lederartikler i Dagbladets papiravis i morgen, men du finner dem også på nett. Følg med videre i Frode Berg. Takk for at du... Da får jeg på beskjed på øret om at jeg skal holde det gående litt til. Da gjør jeg veldig gjerne det. Jeg kan jo faktisk ta et lite spørsmål til Martine Aurdal. Vi snakket litt om dette grensesamarbeidet i Kirkenes. Betyr det at det har vært en skikkelig setback? Altså, har det fått konkrete konsekvenser for folk som bor i grenseområdet? Eller er det rett og slett bare tilliten og det har gått utover? Nei, forløpig så består jo avtalen om grenseboerbevis, og dette jubileet som jo nylig er feiret, ble jo feiret med deltakelse fra både norsk og russisk side på statsrådsnivå. Så man fortsetter samarbeidet, men den tillitsknekken kan nok likevel være med på å påvirke forholdet og kulturen og hvordan vi behandler hverandre, ikke sant? Sånn at det, og også den videre utviklingen selvfølgelig av denne typen avtaler. Så er det jo slik at det som har vært av kritikk mot både grenseboerbevisene og denne frie ferdselen underveis har jo vært nettopp frykt for spionasje og for at man ikke skal kunne stole på hverandre, slik at det kan bli vanskeligere å utvide og lage flere slike avtaler fremover. Og det setter jo det gode forholdet i lokalsamfunnet på prøve. Mm. Så ble jo en russer arrestert i Norge med mistanker om spionasje, Mikhail Botchkarov. Jeg vet ikke om du kjenner den saken like godt som du kjenner Frode Berg, men han ble jo til slutt sluppet fri og er vel tilbake i Russland nå, men er det sanne type ting, så kan vi stå og spekulere i om det er tilfelle i akkurat denne saken her da, men er det sanne type ting etterretningstjeneste gjør, at de, altså nå er Frode Berg arrestert i Russland, nå må vi finne noe vi kan ta Russland på, sånn at vi kan få i gang den avtalen, for som du sa, disse avtalene er jo veldig sjelden ensidige. Ja, og det er jo heller ikke slik at man alltid pågriper folk som man vet spionerer.
Den vanlige og ganske utbredte etterretningen som særlig en del land driver med er jo ofte knyttet opp til diplomatiet. Enkelte ambassadefunksjoner kan være typiske steder å utplassere folk fra etterretningen i, og som vertslandet da ofte kjenner til og vet om, og de ser hva de gjør, uten at de alltid griper inn av den grunn. Sånn at når man setter opp en sånn type felle som dette, så er det jo for å statuere et eksempel. Og det har jo russerne klart å gjøre av Frode Berg, og det er jo en vekker for norsk etterretning, at vi må være flinkere. Vi kan ikke sette oss i denne situasjonen en gang til. Nei, men vi er jo nødt til å spionere da. Vi er jo nødt til å drive etterretning. Ja, og det kommer vi til å fortsette med. Men det er jo mange måter å gjøre det på, og det er jo, nå kommer det jo garantert til å være mye gjennomgang av denne saken internt, men helt åpenbart offentlig så er det jo ting som har sviktet fra oppdragsgivers side i denne saken, som både handler om systemet rundt Frode Berg, og som også tilsynelatende handler om opplæringen av Frode Berg. Og dette er jo ting som det er mulig å gjøre bedre. Det fine med denne saken her er at vi kan stå og snakke lenge om den, og det kommer vi også til å gjøre, får jeg på øret her nå, for denne pressekonferansen den begynner altså om en halvtime. Så hvis du holder deg her på kanalen, så får du gode analyser hele veien frem mot presidenten i Litauen, som altså har kalt inn til pressekonferanse i presidentpalasset sitt om en halvtime, klokken kvart på to, og håpet er jo da altså at han kommer til å snakke om Frode Berg, men det vet vi ikke. Det vi derimot vet er at han skal snakke om disse to spiondømte russerne som nå er benådet i Ukraina, sier jeg. Jeg mener jo selvfølgelig i Litauen. Skal vi se. Det er jo veldig spennende hva som kommer fram på denne pressekonferansen, for det som har vært offentlig, eller bekreftet gjennom offentlige instanser i dag, er jo først og fremst fra litauisk side. Der kom jo da altså dette brevet med benådningen er jo offentliggjort, og der er navnene bekreftet og lovene endret og alt klart for utveksling, men signalene fra Russland, som har jo kommet stegvis over en lengre periode, ikke sant, med både denne kommisjonen som anbefalte benådning av Frode Berg for en tid tilbake, og nå bekreftelsen av at de vil komme med en gjennytelse da, eller en speiling av Litauens benådning. Det har jo bekreftet offisielt fra russisk etterretning, men hvem dette vil innebære, det er det jo ingen som har bekreftet ved navn fra offentlig hold i dag. Og om det vil komme fram i denne pressekonferansen i Litauen, det vet vi jo heller ikke. Og om Vladimir Putin har signert noen papirer ennå, det vet vi jo heller ikke, og har ikke fått offisielt bekreftet foreløpig. Sånn at jeg er veldig spent på hva Litauens president kommer til å komme med, og hvor langt prosessen har kommet, vil vi jo da sannsynligvis få vite. Vi håper han tar den på engelsk og ikke på litauisk, for jeg snakker ikke et kløyvaord litauisk, Martine, så når vi sender det direkte, så får vi håpe han tar det på litt mer internasjonalt språk. Men det er ikke varslet noen pressekonferanse fra Søreide, for eksempel, i Norge. Kan det bety noe? Nei, den kommer nok til å bli varslet på ganske kort varsel, vil jeg tro, når dette er i orden, og vi kan nok forvente at både utenriksministeren og statsministeren og forsvarsministeren sitter ganske tett på denne saken nå fram til Frode Berg er hjemme igjen. Dagbladet er altså på presidentpalassplassen, blir det vel, i Vilnius i Litauen, hvor det om en halvtime cirka kommer til å bli holdt en pressekonferanse med president Gitanas Nauseda, og det er denne vi står og snakker om. Vi snakket tidligere med vår reporter Gunnar Hultgren, som kommer til å følge denne pressekonferansen der nede fra, og Hultgren var tydelig på at det ikke er varslet noe om at konferansen kommer til å handle om Frode Berg.
Da har vi Gunnar Hultgren i Vilnius utenfor presidentpalasset klar. Og Gunnar, det skal også da være en pressekonferanse nå om en aldri så liten time. Vet vi noen ting om at denne pressekonferansen faktisk handler om Frode Berg, eller er dette kun spekulasjoner? Han handler om Frode Berg, er vel ikke særlig sannsynlig. Det kommer til å handle om de to litauerne som vil bli offisielt benådet i Russland i dag, samt de to russerne som er benådet i Litauen. Og så er Frode Berg da femte jula på vogna, så vi formoder da at han kommer hjem til Norge i løpet av ettermiddagen. Men formelt sett så er ikke Frode Berg nevnt hverken i Russland eller i Norge på dette, eller her i Litauen. Så det som skjer nå er at nå skal presidenten fortelle hva han har lyst til å si. Og så er Frode Berg, han er altså med på dette på grunn av avtalen som norske myndigheter har fått frem. Som jeg forstår... Det er veldig konkret, som man vet. Som jeg forstår deg riktig, Gunnar, så er det ikke slik at vi har fått bekreftet om Frode Berg er en del av denne avtalen mellom Russland og Litauen? Offisielt har vi ikke fått bekreftet det, men de vi har snakket med som... har førstehåndskunnskap til, eller har vi mer eller mindre sagt under hånda at Frode Berg er en del av avtalen. Det er ikke noen grunn til å tvile på det. Det som er grunn til å tro nå er at Frode Berg kommer til å bli overlevert til den norske ambassaden, så får det man hjem til Norge så fort som mulig. Men hvordan det skjer, hvis ikke russerne vil ha det som man hadde i Estland for et par år siden, hvor man hadde spionutveksling, da skjedde det over en bro. Det er grunn til å tro at Frode Berg kommer til å få fly rett hjem til Norge, til Oslo. Og familien. Du har jo selv skrevet saken om Kaliningrad, den russiske enklaven i Europa, og denne broen da, som ble brukt som, eller har tidligere blitt brukt som en spionutvekslingssted. Så vi kommer ikke til å sannsynligvis se kalde krigen tilstander i de nærmeste dagene. Nei, det vet vi jo ikke. Jeg har grunn til å tro at Frode Berg kommer med et fly fra Moskva til Oslo. Det kan også hende at han da er på samme flyet fra Moskva til Vilnius her i Litauen, og da videre til Norge. Men det vet vi ikke. Det vi vet er at norske myndigheter har minst mulig blest om dette, så vi får ikke vite noe konkret før alt er hjemme, før han er hjemme i Norge. Men det er ingen grunn til å tvile på at Frode Berg kommer til å være hjemme i løpet av noen timer. I beste fall i løpet av dagen, i verste fall i løpet av helgen. Tusen takk skal du ha, Gunnar Hultgren, utenfor presidentpalasset i Vilnius i Litauen. I Vilnius. Han har grunn til å tro at Frode Berg da kommer til å ankomme direkte fra Moskva til Oslo med fly. Dagbladet TV og Dagbladet selvfølgelig er på Gardermoen i tilfelle Frode Berg skulle dukke opp. Vi snakket med passasjerer som var på flyet fra Moskva som landet klokken 12. Det var det første flyet som forlot Moskva etter at denne nyheten om at den litauiske presidenten Gitanas Nauseda har benådet to russiske spioner. Og dette skal altså da være et ledd i en hestehandel mellom de to nasjonene, Litauen og Russland. Og da Norge som en del av NATO har fått bli med på denne hestehandelen, er jo det som på en måte da rapporteres om. Og vi venter nå på en pressekonferanse som skal begynne kvart på, men det som er bekreftet er at Russland kommer til å speile denne benådningen. Hold deg her på kanalen, for da vet du at du får nyheten først. Du kan se nyheten først på Dagbladet TV, du kan lese den først på dagbladet.no, men hvis du heller foretrekker å sette deg ned med en god kopp kaffe og få nyheten i morgen, så kan du kjøpe papiravisa. Ready.
Du ser på Dagblad TV. I dag er det den store Frode Berg-dagen. Det har altså kommet ganske store utviklinger i saken om den spiondømte nordmannen fra Trondheim som altså har sittet i fengsel i Moskva. Han ble jo pågrepet i desember 2017, og han ble dømt i april i 2019. Og det som nå har skjedd, og det siste utviklingen, er altså at Litauen nå har benådet to russere som er dømt for spionasje i Litauen. Der har utenlandsetterretningssjefen i Russland svart at de skal speile denne benådningen. Akkurat hva det innebærer har vi ikke fått bekreftet ennå, men i det store og det hele så er det jo selvfølgelig snakk om da at Frode Berg kan altså komme hjem i løpet av de nærmeste dagene. Vi er på Gardermoen, hvor det er ventet at han sannsynligvis vil ankomme i løpet av ikke så alt for lang tid. Og med oss på linje der oppe har vi Torunn Støbakk. Vi ser om vi får Torunn inn i bildet her. Torunn, det siste flyet som landet fra Moskva, eller det landet et fly fra Moskva for en halvtime siden, det er jo da det første flyet som landet etter at denne nyheten om at Litauen nå benåder to russere ble kjent. Har du snakket med noen av passasjerene på flyet der? Er det noen indikasjoner om at Frode Berg kan ha vært på det flyet? Vi har jo stått her en liten halvtime nå og ventet og prøvd å se litt på i tilfelle Frode Berg dukket opp bak meg her, uten at han har ikke kommet. Vi snakket med en passasjer som forteller at han er ganske sikker på at Frode Berg ikke var med på det flyet. Det kan fortsatt vise seg å være feil, men det er i hvert fall det vi har hørt. Hva sier passasjerene rundt? Er det flere også som er til stede? Nå har jo mange av passasjerene fra det flyet allerede gått herfra, men vi har ikke snakket med noen som har sett Frode Berg og pratet om det. Det store spørsmålet man stiller seg nå er jo selvfølgelig om hvilken rute han kommer til å ta, om han kommer til å komme til Norge via Litauen for eksempel, eller om han kommer til å komme direkte fra Moskva. Vet vi det hele tatt noe konkret om nøyaktig hvilken reiserute han kommer med, og i så fall tidspunktet han kommer? Nei, altså vi gjør jo egentlig ikke det. Det vi vet er jo at denne avtalen her har kommet i land nå, og det virker på en måte mest sannsynlig at han skulle komme direkte fra Moskva, men det kan jo hende at det blir en liten, at han rett og slett flyr til Vilnius, og så kommer videre til Norge derfra. Tusen takk skal du ha, Torunn Støbakk på Gardermoen for Dagblad TV. Vi er altså til stede og i påvente av Frode Berg, som altså da etter alt å dømme er en del av denne avtalen som ser ut til å tegne seg mellom Russland og Litauen. Foreløpig så er det kun bekreftet at Litauen kommer til å, eller har benådet to spiondømte russere. Og det er også bekreftet at Russland vil speile denne benådningen. Nøyaktig hva det betyr er heller ikke bekreftet. Men i det store og det hele så er det altså forventet at Frode Berg er en del av denne avtalen. Og med meg i studio så har jeg Martine Aurdal, du er jo kommentator her i Dagbladet. Hvordan vil du oppsummere de siste dagers, vi kaller det hestehandel, eller hvordan vil du beskrive det? Nei, dette er jo en prosess som har foregått over lang tid, og detaljene er jo ganske uklare på hvordan Frode Berg egentlig skal være del av denne avtalen. Erna Solberg har jo nylig møtt Latvias president, og det er nok en eller annen direkte eller indirekte avtale mellom Norge og Vilnius eller Litauen i denne saken, med eller uten NATO. Norge har jo 200 soldater stasjonert i Litauen som en del av den permanente NATO-styrken der. Og det er grunn til å tro at alt dette har inngått i en forhandling over en lengre periode. Så har det jo ganske lenge egentlig vært snakk om at snart kan det komme en løsning. I Litauen har de jo endret spionlovgivningen for å muliggjøre denne typen benådning, som altså ble bekreftet tidlig i dag, formelt av Litauens president, og som innebærer jo konkrete navn på to russiske spioner som nå formelt er benådet. Og så har, som du sa, Russland bekreftet at de
de vil komme med en motytelse, da, det de kaller speiling, men hva slags, altså når de kommer til å bekrefte navnene, og når en eventuell utveksling har skjedd eller kommer til å skje, det vet vi jo da ikke endelig. Men det er jo kalt inn til pressekonferanse 13:45 i Vilnius, og jeg tipper at det betyr at den utvekslingen allerede har foregått. Men vi vet at Solberg er i Norge allerede, mener du? Nei, det har vi jo ingen grunn til å tro. Nå står jo vi på Gardermoen, både vi og VG. Så vi, det er jo grunn til å tro at han kommer snart. Men at han allerede er i Norge er i hvert fall ingen som har klart å finne ut av ennå. Men det er jo også mye mystikk forbundet med sånn fangeutveksling. Og under den kalde krigen så møttes de jo og gjorde veldig sånn formelt, nesten på sånn, ja, litt sånn på film, og ja, på broer eller på andre liksom klassiske grensemarkører da. Men det er mange måter å gjøre dette på. De kan møtes på en detalj grunn i et annet land, eller de kan, ja, det er ikke så vanlig med den broutvekslingen lenger da. Men sannsynligheten er stor for at det allerede har skjedd, når de nå da kommer til å gå ut sannsynligvis med flere detaljer om en times tid. Mm. For som Martine sier, så har jo altså den litauiske presidenten Gitanas Nauseda, han har varslet en pressekonferanse som skal begynne 13:45, altså om en time. Og vi hadde vel ikke vært et selvrespektert nyhetshus hvis ikke vi var til stede der, og reporter Gunnar Hultgren i Vilnius utenfor presidentpalasset. Martine Aurdal i studio her snakker jo om at under den kalde krigen så var det jo spionutvekslinger over broer og så videre. Du har selv skrevet den saken om at det kunne ha vært på broen over til den russiske enklaven Kaliningrad, at spionutvekslingen skal skje der, men rent konkret, hva er det som er bekreftet, hva er det vi vet om utvekslingen, Gunnar? Det vi helt konkret vet er at russerne har benådet to stykker, og det er litt her var det gjort også. Og det er jo som formelt sett får vi en bekreftelse på det i palasset nå, men ja, nå sliter vi litt med returen fra Gunnar, og hvis ikke vi har retur, så blir det ikke en god samtale. Så vi skal ta et lite spørsmål til Martine, og så skal vi sette tilbake igjen til Gunnar om ikke så alt for lenge. Bare veldig kort oppsummert, Martine, hvilken betydning har det for norsk utenrikstjeneste at vi får Frode Berg hjem? Altså, er det en skamplett å ha en norsk spiondømt person sittende i fengsel i Moskva? Ja, det er det. Den saken er jo... Det er definitivt en skamplett, og denne saken er jo også ytterst pinlig for norsk etterretning. Frode Berg har tilsynelatende fått et farlig oppdrag under ganske dårlige vilkår, med manglende opplæring og uten at norske eller Forsvarets E-tjeneste klarte å avsløre at han gikk rett inn i en felle. Så denne saken er jo pinlig på mange nivåer, og så har han jo sittet da i lang tid, ikke sant, i et russisk fengsel, og symboleffekten av altså bare bildene med Frode Berg i et bur i rettssalen. Det er jo ikke slik verken vi ønsker å behandle de som tar oppdrag på vegne av Norge, eller ønsker å vise hvordan etterretningen fungerer. Så det å få Frode Berg hjem til jul, det er en viktig sak for Norge, det er det. Så får vi jo se hva som skjer når hvordan han blir tatt imot når han kommer hjem. Han har jo i Kirkenes vært en viktig figur i det, altså i sivilsamfunnet og i dette nære samarbeidet mellom befolkningen i Kirkenes og russerne, som gjør at mange der er jo veldig skeptiske til det han har gjort, fordi at de mener at det setter dette samarbeidet i fare. Og i etterretningen og i Forsvaret så er det nok ganske mange som er også irritert på Frode Berg, fordi at han la alle kortene på bordet og fortalte om oppdraget han hadde fått. Men det er jo ikke han som må bære ansvaret for dette dårlige oppdraget alene, så det kommer nok til å få et solid etterspill også i etterretningstjenestene her hjemme. Da har vi Gunnar Hultgren i Vilnius utenfor presidentpalasset klar, og Gunnar, det skal også da være en pressekonferanse nå om et
en aldri så liten time. Vet vi noen ting om at denne pressekonferansen faktisk handler om Frode Berg, eller dette kun spekulasjoner? Det handler om Frode Berg, er vel ikke særlig sannsynlig. Det kommer til å handle om de to litauerne som vil bli offisielt benådet i Russland i dag, samt de to russerne som benådet i Litauen. Og så Frode Berg da femte jula på vogna, så vi formoder da at kommer hjem til Norge i løpet av ettermiddagen. Men formelt sett så ikke Frode Berg nevnt hverken i Russland eller i Norge på dette, eller her i Litauen. Så det som skjer nå at nå skal presidenten fortelle hva han har lyst til å si. Og så Frode Berg, han altså med på dette på grunn av avtalen som norske myndigheter har fått frem. Som jeg forstår... Det veldig konkret, man vet. Som jeg forstår deg riktig, Gunnar, så det ikke slik at vi har fått bekreftet om Frode Berg en del av den avtalen mellom Russland og Litauen? Offisielt har vi ikke fått bekreftet det, men... De vi har snakket med, som har førstehåndskunnskap til, har vi mer eller mindre sagt under hånden at Frode Berg en del av avtalen. Det ikke noen grunn til å tvile på det. Det som grunn til å tro nå at Frode Berg kommer til å bli overlevert til den norske ambassaden, så får det man hjem til Norge så fort som mulig. Men hvordan det skjer, hvis ikke russerne vil ha det som man hadde i Estland for et par år siden, hvor man hadde spionutveksling, da skjedde det over en bro. Det grunn til å tro at Frode Berg kommer til å få fly rett hjem til Norge, til Oslo og familien. Du har jo selv skrevet saken om Kaliningrad, den russiske enklaven i Europa, og denne broen da, som ble brukt som, eller har tidligere blitt brukt som en spionutvekslingssted. Så vi kommer ikke til å sannsynligvis se kalle krigen tilstander i de nærmeste dagene? Nei, det vet vi jo ikke. Jeg har grunn til å tro at Frode Berg kommer med et fly fra Moskva til Oslo. Det kan også hende at han da på samme flyet fra Moskva til Vilnius her i Litauen, og da videre til Norge. Men det vet vi ikke. Det vi vet at norske myndigheter har minst mulig blest om dette, så vi får ikke vite noe konkret før alt hjemme, før han hjemme i Norge. Men det ingen grunn til å tvile på at Frode Berg kommer til å være hjemme i løpet av noen timer. I beste fall i løpet av dagen, i verste fall i løpet av helgen. Tusen takk skal du ha, Gunnar Hultgren, utenfor presidentpalasset i Vilnius i Litauen. Og vi der rett og slett fordi at om en liten time så skal presidenten i Vilnius, Gitanas Nauseda, holde en pressekonferanse som vi har fått bekreftet handler om de to russerne som spiondømte i Litauen, men nå benådet, og Russland har da svart at de kommer til å speile denne benådningen, og det store det hele så snakkes det jo selvfølgelig da om at Frode Berg en del av denne avtalen, og at den har kommet på plass gjennom blant annet forhandlinger mellom Norge og Litauen og NATO. Vi kan jo kjapt gå gjennom tidslinjen for hendelsene i denne Frode Berg-saken. Han ble jo da pågrepet i desember 2017. 5. desember la Frode Berg ut et bilde på Facebook av julemarkedet på Den Røde Plass i Moskva. Det det siste bildet Frode Berg har delt på sosiale medier. Han jobbet jo da som kurer for etterretningstjenesten. Jo senere blitt bekreftet av Frode Berg selv. Og han hadde med seg en konvolutt med 3000 euro i da han ble pågrepet i Moskva, men han ble da lukket inn i en felle, og denne fellen klarte ikke norsk etterretningstjeneste å plukke opp, og Frode Berg ble da pågrepet og stilt til retten i april i år, hvor han ble dømt til fengsel for spionasje mot den russiske stat. Lenge så var det jo uvisst om Frode Berg faktisk jobbet for etterretningstjenesten eller ikke. Han har jo vært en ildsjel for grensesamarbeidet mellom Norge og Russland i Kirkenesregionen lenge, men han kunne selv bekrefte til Dagbladet at han var en spion, og gjennom sin advokat, og han, og da vi var oppe og møtte familien der oppe, så snakket vi blant annet med kona hans, som fortalte at hun merket på ham at det var noe som ikke helt stemte. Jeg har spurt om forskjellige ting, sant? Men han har ikke sagt noe.
Og hvorvidt han har vært dum eller hvorvidt han er lurt av etterretningstjenesten, det vet jeg ikke. Men det som er viktig for meg som ordfører å undersøke, det er at han er i en veldig kritisk situasjon. Dersom det viser seg at Norge har vært delaktig i hans situasjon i dag, så må vi gjøre alt for å få han tilbake. Man bruker norske borgere på vegne av Norge. Og så er det når de kommer opp i problemer på grunn av den tjenesten de gjør for Norge, så blir de overlatt til seg selv. Det synes jeg er skammelig. E-tjenesten er jo skuffende taus og vil ikke ta det ansvaret som jeg mener de må ta. De er kyniske. Veldig kyniske. De bruker mennesker. Etter det som er kommet frem etter Dagbladet sin avsløring i går, så er det jo tydelig at han er blitt trua til å gjøre flere handlinger som kanskje han ikke ønsker å gjøre. Og det skremmer meg litt at norsk etterretning jobber på den måten mot folk som bor her i grenseområdet. Dette er noe han må ha blitt lurt og presset til. Ja, men hvor mye har han visst? Har det vært vennetjenester? Har det... Ja. Det er ikke sikkert han har. Og har det endt opp med at han da er blitt presset til å gjøre ting som han egentlig ikke har lyst til? Ja. Gjort nå en gang som en vennetjeneste og så blir presset. Dette er resultat av en villa situasjon. Og da må de som har stått bak det her ta det fulle og hele ansvaret for det og sørge for at Frode kommer hjem så fort som mulig. Og så må man slutte å si at det er en konsulær sak. Det er en politisk sak. Ja, altså, nei, jeg forstår det ikke enda. Jeg er ikke overrasket over at Norge driver etterretning. Det vil jo enhver nasjon gjøre. Men når man begynner å bruke mennesker som ikke er hverken skolert eller er ansatt i etterretninger på denne måten, så synes jeg man går langt, langt utover folkeskikken. Ja, det sier jo litt om hans oppførsel de siste månedene. Der han ikke har vært seg selv. Han har vært stille, tankefull. Men jeg har ikke skjønt hva det har vært, og han har ikke sagt noe. At han har slett det. Han har slett det. Ja. Frode er en figur, en god figur i lokalsamfunnet som har stått på for det bilaterale forholdet mellom Norge og Russland. Dersom hans situasjon skyldes oppsett av norske myndigheter, ja, så må Norge gjøre alt som er mulig for at hans situasjon blir sånn at han kommer tilbake. Det å ikke vite, det å savne, ja, alt er vanskelig, egentlig. Vi er tilbake direkte, bare minutter før den varslede pressekonferansen i presidentpalasset i Vilnius i Litauen. Presidenten i Litauen har altså varslet en pressekonferanse som skal omhandle de to spiondømte russerne som nå er benådet. Ifølge den informasjonen Dagbladet sitter på, så kommer ikke presidenten selv til å være til stede, men den vil bli ledet av lederen for Sikkerhetsdepartementet. I Vilnius så har vi med oss reporter Gunnar Hultgren, og Gunnar, hva er det vi kan forvente av denne pressekonferansen som begynner om bare noen minutter? Det vi har blitt fortalt, det er at det kommer en pressetalsmann som kommer til å lese opp et pressemelding fra presidenten, og at det ikke blir anledning til å stille spørsmål. Det er helt usikkert om den pressemeldelsen kommer til å dreie seg om Frode Berg, eller om det blir da om litauerne som blir løslatt i Russland, og de to sovjet- eller russerne som skal kjøres ut herfra. Så det er veldig spennende. Vi vet ikke hva som vil bli sagt. Det eneste som er klart er at presidenten selv ikke kommer til å være til stede. Og vi håper å få på plass simultan oversettelse, slik at vi her hjemme også kan få forstått hva som blir sagt. Men Gunnar, det blir altså ikke anledning til å stille spørsmål. Er det snakk om at det kan bli en-til-en intervjuer i etterkant?
Vet ikke. Vi har fått beskjed om at det kun skal leses opp en pressemelding eller en uttalelse fra presidenten. Utover det så ser det ut at det er vanskelig for dem til å si noe i det hele tatt. Det vet vi ikke enda. Så vi kommer til å prøve, så vi ser hva resultatet blir. Er det mange andre medier som er møtt opp i presidentplasset nå? Det er først og fremst litauiske og norske medier som er her. Det er vel en sånn 8-9-10 TV-stasjoner som sender, og så er det da fullt med journalister. Så det er to ting dette dreier seg om. Det er i utgangspunktet litauiske, og så er det norske medier som er her. Men det som er spennende er jo om vi får vite noe om Frode Berg her i det hele tatt. Og det er helt umulig å vite noe om. Ja, for hva vet du så langt, Gunnar, om Frode Berg og hvorvidt han blir utlevert til Norge? Det er overveiende sannsynlig at han kommer hjem i løpet av veldig kort tid. Det vi vet er at hans advokat, Brynhild Friisnes, har reist til Moskva, er på fly til Moskva nå, og skal møte hans Frode Bergs russiske advokat, Ilja Novikov. Vi har grunn til å tro at Frode Berg i løpet av dagen blir overlevert til den russiske, til norske ambassaden i Moskva. Og så vil det være da så fort som mulig å komme hjem til Norge. Men det er ikke offisielt bekreftet enda, men fra flere hold har vi det at det kun snakker om timer før Frode Berg vil være hjemme. Men det er ingen offisiell bekreftelse fra norske myndigheter på dette. Og vi vet heller ikke hvordan han kommer hjem til Norge, om han da ble fløyt rett hjem, eller om han kommer til å fly utlevert sammen i to litauerne og kommer hit til Vilnius først. Men det er grunn til å tro at han kommer til å reise rett hjem til Norge. Og der venter jo familien hans, både kona og datteren er nå i Oslo og er klart å få Frode Berg hjem etter 710 dager i FSB-fengselet i Moskva. Nå regner jeg med at det er like før det skjer noe her. Det er ventet at pressetalsmannen skal komme inn og lese opp da pressemeldingen fra ja. Nei, men fra da skal vi la dere... Så får vi se hva som er innholdt til å være der. Tiden til å sette opp kamera slik at vi får gode bilder fra pressekonferansen. I mellomtiden så skal jeg oppsummere Frode Berg-saken. Tusen takk skal du ha, Gunnar Hultgren. Frode Berg blir altså pågrepet i Moskva 5. desember 2017. Han er mistenkt for å bedrive spionasje for norske myndigheter i Russland. Og han bedyrer selv sin uskyld og sier at han var i Moskva for å julehandle. Med seg da han ble arrestert så hadde han en konvolutt med 3000 euro. Senere så har han bekreftet til Dagbladet at disse pengene de hadde han med for å, som kurer da. Frode Berg blir da dømt i Russland for spionvirksomhet i april i år, og norske myndigheter har jo da lenge jobbet i kulissene for å få på plass en avtale med Russland for utlevering av den norske tidligere grenseinspektøren. Og nå ser det altså da ut til at denne avtalen er kommet i boks. Så denne avtalen består i da på sett og vis tre deler. Den ene delen er norske Frode Berg. Den andre delen det er litauere i Russland utifra hva Dagbladet har fått høre fra flere kilder. Og den tredje delen er da to russere som skulle bli benådet i Litauen. To spiondømte russere som skulle bli benådet i Litauen. De to russerne de ble benådet i dag. Presidenten fikk endret loven slik at disse kunne bli benådet, og Russland har da svart med at nå har vi bildet, så da setter vi opp. The director of the State Security Department, Darius Yunishkis, has just met with the president and he informed the president about the successfully completed operation during which two Lithuanian citizens were returned to Lithuania. Jonas Vytautas Žukas, chief advisor to the president on national security issues, will talk more about this operation and about the citizens who were returned to Lithuania. Good afternoon. The director of the State Security Department has just informed the president that two Lithuanian citizens, Yevgeny Mataitis and Aristidas Tamošaitis, have been released in Russia and returned to Lithuania. They are now reuniting with the families. Together with the two Lithuanians, a Norwegian citizen, Frode Berg, was handed over to Lithuania
specifically to the Norwegian embassy in Lithuania, to the care of the Norwegian ambassador. An operation that was carried out today on the Lithuanian border, during which the Lithuanian citizens and the Norwegian citizens were handed over to Lithuania, has been successful. Two Russian citizens were also returned to Russia at the same time. We are very pleased that this long and effort-taking operation has been completed successfully. The president was personally engaged in it. On behalf of the president, I would like to thank the families of the two Lithuanian citizens for their patience and trust. The president gave his special attention to resolving this issue, and he successfully completed the many-year efforts of the government. The state must defend its citizens and use all available instruments for this purpose. Citizens must know that the state will not abandon them. It is a vital precondition for trust in your own state. The freedom of Lithuanian citizens is a value of paramount importance, which has to be protected at all times. Thank you all for patience and for trust in your state. And the state has its ultimate objective of protecting its citizens. Otherwise, there is no meaning if our citizens are not protected. Thank you. Good afternoon. I will repeat the thoughts just said. I informed the president today that today a very successful operation has been completed. And I'm very pleased that two Lithuanian citizens, Evgeny Mataitis and Aristidas Tamošaitis, and the Norwegian national, Frodeberg, have been handed over to Lithuania. The handover was carried out on the Lithuanian border. The operation was planned very carefully, and it was carried out by Lithuanian officers. And I would like to thank everybody involved for their hard work and efforts. I would also like to thank the government of Lithuania, and especially the president of Lithuania, for his determination and understanding of the importance of this decision. I would also like to thank all Lithuanian officers and partners for helping us to complete this operation. And once again, it has confirmed that Lithuania is very much concerned about each and every of its citizens, and every effort will be made to protect them. At the present moment, the two Lithuanian citizens are on their way to their families for reuniting with them. And I believe there can be no other comments on this issue. And I would like to express my regret that, unfortunately, and I cannot speak about the operation in greater detail. So thank you, everybody. I would like to accentuate that this operation became possible when the president issued a decree this morning pardoning two Russian citizens, Nikolai Filipchenko and Sergei Moisaitis. Evgeny Mataitis was jailed 2 years ago, and he was sentenced to 13 years of imprisonment in Russia. Until then, he lived in Vilnius, he is married, and he has two sons. The other Lithuanian citizen is Aristidas Tamošaitis. He was sentenced in 2016, also for espionage. He had lived before in Vilnius, and he has a daughter. I understand that you have many questions, but I also hope that you understand the importance of this operation. We have made all possible information possible. So if you have any other questions, please send them to me personally, and we will answer them in the days ahead. Thank you very much. Ja, det var altså
Denne varslede pressekonferansen, Frode Berg, nå utlevert til Litauen. Han skal befinne seg på den norske ambassaden i Vilnius. Vi selvfølgelig til stede i Vilnius nå. Vår reporter Gunnar Hultgren også har fulgt denne pressekonferansen tett. Men det som altså kom frem at Frode Berg utlevert til den norske ambassaden i Litauen. Han skal ikke sone en dag mer i et russisk fengsel, i hvert fall ikke foreløpig, og han vil bli utlevert til Norge så fort som mulig. Sammen med Frode Berg så var det også to litauere som ble utlevert fra Russland, og fra scenen så ble det takket til, fra podiet som det heter, så ble det takket til familiene til disse to litauerne. Gunnar Hultgren, du i Vilnius i presidentpalasset. Betyr det her nå at nå er det ikke noe mer fengsel på Frode Berg? Det betyr nok det. Det vi ikke vet er om han fortsatt er helt overraskende, så han kommet da til Litauen. Det har man klart holdt helt tett om. Det som ble sagt var at han ble overlevert til den norske ambassaden. Spørsmålet er da om han allerede er på vei hjem fra Vilnius, eller om han fortsatt er i ambassaden. Det vet vi ingenting om. Det som ble sagt på denne opplesningen fra presidentens talsmann, var jo rett og slett da, at han hadde en suksessfull operasjon. Fra norske myndigheters sin side, hvilken betydning har det for det arbeidet de har gjort? Morienta, hørte jeg deg litt dårlig. Hvilken betydning har det arbeidet norske myndigheter har gjort inn mot Litauen og Russland for at Frode Berg nå blir utlevert til Norge? Det er helt åpenbart at norske myndigheter har gjort det de kan for å få Frode Berg ut. Frode Berg var på oppdrag fra norske etterretningstjenesten, og da har man et ansvar for å få han hjem igjen. Men hva det arbeidet har gått ut på, det vi vet om det er at norske UD har jobbet fra første dag overfor russiske myndigheter for å få en avtale. Men Norge hadde ingen å utveksle Frode Berg med, så derfor har man da klart å komme inn sammen og få brukt Litauen til å gjøre denne dramatiske utvekslingen, som de har klart å da tatt, ikke over en bro, men på grensen mellom Litauen og Russland, uten at noen hadde fått vite hva som skjedde. Men det har i hvert fall vært en vellykket operasjon. Det Frode Berg gleder seg vel nå er å komme hjem til sin familie, sin datter og sin kone, som venter på han i Oslo. De ville jo ikke si noen ting detaljert om denne operasjonen, annet enn du nå har sagt, men vet vi noen ting om hvor lenge Frode Berg blir værende i Vilnius, eller om han kommer seg til Norge med første mulige fly? Nei, det blir ren spekulasjon, men hvis jeg skal tro og gjette, så vil jeg tro at regjeringen har sendt et fly som flyr han rett hjem til Norge, og han kommer dit i løpet av ettermiddagen. Da er det norske myndigheter har flere fly som kan brukes til det. Så jeg vil tro at han allerede er på vei hjem, men han kan også hende at han fortsatt er i ambassaden. Skal han ta vanlig rutefly, så kommer han ikke hjem før i morgen. Det siste flyet går nå klokken 3. Men jeg vil gjette at han kommer da med regjeringens fly og blir fløyet hjem. Tusen takk skal du ha, Gunnar Hultgren, vår mann i Vilnius og i presidentpalasset. Det siste som nå har kommet frem er at Frode Berg utlevert til Vilnius. Han er på den norske ambassaden i Litauen, og denne historien fikk til slutt en lykkelig slutt. Og så er slutt to ganger, Martine Aurdal, velkommen tilbake inn i studio. Utlevert. Er denne historien ferdig? Nei, historien er ikke ferdig. Nå må jo først Frode Berg komme hjem. Vi vet han er utlevert til den norske ambassaden, men vi vet jo ikke nøyaktig når det skjedde og hvor han er akkurat nå. Men familien hans har blitt observert her i Oslo, så det er grunn til å tro at han kommer hit først, før han skal hjem til Kirkenes. Og så vil det jo være både en omfattende debatt og en grundig gjennomgang i etterretningstjenesten og hvordan dette kunne skje i etterkant. For Frode Berg er det jo selvfølgelig en stor og viktig dag, men det er det jo også for Norge, som nå ikke har noen spiondømte nordmenn i russiske fengsel. Så dette er i hvert fall ikke som vi vet om. I hvert fall ikke som vi vet om. Så det er absolutt en
gledens dag og utgang på denne historien. Mm. Du sa jo før denne pressekonferansen at du var veldig spent på hva som kom frem her. Var det noe du savnet? Var det noe du fortsatt føler du ikke har fått svar på? Ja, det er jo mange svar. Nå avsluttet de også pressekonferansen med å si at de ikke hadde tenkt å svare på noen, på noen flere spørsmål. Det ville jeg dessuten ha dem skriftlig. Så det er mye man kan lure på, og vi vet jo heller ikke ordentlig hvordan denne avtalen har kommet i stand, og hva som er den litauiske begrunnelsen for å ta med en nordmann i denne utleveringsavtalen. Men i litauiske medier så har det vært god stemning for å gjøre det. De har en takknemlighet overfor Norge som anerkjente de baltiske landene som selvstendige stater tidlig, og vi har jo også et pågående engasjement i NATO-sirken der. Nå har det akkurat kommet en pressemelding på regjeringen sine nettsider, der statsminister Erna Solberg kommer med en uttalelse. Hun sier at vi er glade for at Frode Berg er nå. Vi tar det på nytt. Vi er glade for at Frode Berg nå kommer hjem til Norge som en fri mann. Jeg vil takke litauiske myndigheter for samarbeidet og for den innsatsen de har gjort for å få Berg fri. Det sier altså statsminister Erna Solberg i en pressemelding som er lagt ut på regjeringen.no. Også utenriksminister Ine Eriksen Søreide har uttalt seg. Tiden i fengsel har vært en stor belastning for Frode Berg og hans nærmeste. Vi er glade for at han nå kan gjenforenes med sin familie. Vi har arbeidet systematisk. Nå er vi inne på det vi snakket om. Hvordan har regjeringen arbeidet for å få løst Frode Berg, og det Ine Eriksen Søreide sier, er at vi har arbeidet systematisk for å få Frode Berg hjem helt fra han ble arrestert. Hele pressemeldingen kan du lese straks på dagbladet.no eller på regjeringen.no, men nå har jo da statsminister Erna Solberg allerede uttalt seg. Ine Eriksen Søreide har uttalt seg. Kan vi vente en pressekonferanse her, sånn at vi får stilt de spørsmålene vi alle lurer på? Ja, de har jo ikke kalt inn til noen pressekonferanse ennå. Kanskje de ønsker å vente til Frode Berg er tilbake. Det vet jeg ikke, men vi trodde jo kanskje at de ville holde en pressekonferanse med en gang. De har selvfølgelig ligget veldig tett på denne saken, både statsministeren og utenriksministeren, i lang tid. Og de har nok sittet nå med kontinuerlige beskjeder om denne prosessen og hva som er, de sitter nok på alle detaljene om hva som har skjedd her nå de siste dagene og timene. Vi har også fått en uttalelse fra Øystein Hansen, som er leder for støttegruppa til Frode Berg, og han reagerer på nyheten med glede, selvfølgelig. Jeg er veldig lettet. Han er per definisjon overlevert til Norge, og det er en fantastisk gledelig nyhet, sier Hansen til Dagbladet. Fantastisk gledelig nyhet for støttegruppa, selvfølgelig, men også en fantastisk nyhet for regjeringen, som nå er kommet litt ut av denne floka, at de klarte liksom å løse dette på en, om ikke ryddig måte, så ble det nå i hvert fall løst. Ja, altså jeg vil vel egentlig si at det er en lykkelig utgang på det som har vært en veldig vond sak for Norge i lang tid. Altså han har jo sittet i russisk fengsel siden desember 2017. Det er under forhold vi ikke har alle detaljene på, men som åpenbart ikke har vært, eller han har jo selv uttrykt at ikke det har vært særlig gode. Og det har vært stor usikkerhet knyttet til om og hvordan dette kunne skje. Så det blir spennende å høre hva Frode Berg har å si selv når han kommer hjem, og det er selvfølgelig også veldig mange spørsmål vi har lyst til å stille til statsministeren og utenriksministeren når de nå kommer til å kalle inn til pressekonferanse på et eller annet tidspunkt. Må beklage at vi har ligget litt feil på bildene her, men vi sitter og organiserer og er til stede der det skjer, slik at du også får det siste nye først blir riktig. Det siste nå er at statsminister Erna Solberg har varslet en pressekonferanse i kveld. Tidspunktet kommer de tilbake til, men der vil vi da få stilt disse spørsmålene som vi lurer på. Vi skal straks tilbake til Vilnius, hvor vår alltid hardtarbeidende reporter Gunnar Hultgren har ervervet seg nye detaljer. Men det siste er altså at Frode Berg, den tidligere grenseinspektøren som har vært viktig for samarbeidet mellom Norge og Russland, er løslatt
fra russisk fengsel. Han var jo viktig for samarbeidet frem til han ble arrestert 5. desember, og etter det så var han vel, kanskje kan man si, viktig for det motsatte. Men han er nå altså løslatt i en hestehandel mellom Russland og Litauen, som Norge også da ble med på. Litauen fikk tilbake to personer, Norge fikk tilbake Frode Berg, og Russland fikk tilbake to spiondømte personer som ble benådet. Nå ser jeg at jeg har bildet fra Vilnius. Gunnar Hultgren, er det slik at du kan høre meg? Du sier at du har nye opplysninger. Hva er det du har kommet frem til, Gunnar? Altså etter pressekonferansen så fikk jeg snakke litt med en av rådgiverne til presidenten, og han fortalte da at Frode Berg kom faktisk bare for noen få timer siden til Vilnius. Så først da, når Frode Berg var på litauisk jord, så gikk presidenten ut og fortalte at det kom til å bli en pressekonferanse. Etter at han var da krysset grensen, så ble han umiddelbart tatt til Vilnius og overlevert da til representanter for den norske ambassaden. Litauiske myndigheter vet nå ikke om Frode Berg faktisk er på ambassaden fortsatt, eller om han er på et fly som norske myndigheter har sendt over hit for å hente han. Det er grunn til å tro at enten så går det flyet ganske kjapt, eller så er han allerede på flyet på vei hjem til Norge. Har vi vært i kontakt med ambassaden? Så det gikk altså bare, veldig, veldig kort tid etter at han da fysisk var på litauisk jord i formiddag, før man gikk ut da og annonserte den pressekonferansen som var nå. Så man kjøpt seg litt tid, fått i et par timene, hvor ingen har visst hvor Frode Berg har vært. Da har han vært på ambassaden. Nå er han enten der fortsatt og venter på å bli fløyet hjem, eller så er han allerede på vei hjem til Norge i et av regjeringens fly. Nettopp. Har vi vært i kontakt med den norske ambassaden i Litauen? Kollega Henning Lillegård er der nede nå, og jeg har ikke fått tilbakemeldingen han har enda, men vi er der, og jeg er også på vei ned til ambassaden også, så får vi se om vi får noe ut derifra. Da, tusen takk for den rapporten. Det som i hvert fall er på det rene, at Frode Berg er ute av Russland nå, og da er dette dramaet er på mange måter over. Nå er hans siste dag i selve det er over. Så det vi også vet er at når han kommer til Norge, så vil Frode Berg gjennomgå en grundig helseundersøkelse. Han vil sannsynligvis først få treffe sin familie, sin kone og sin datter, og så blir det direkte til, etter all sannsynlighet, til Oslo Universitetssykehus, Ullevål sykehus, hvor man da vil undersøke ham. Etter å ha sittet 710 dager i FSB-fengselet, det fryktede, eller Fortovo, som KGB brukte i gamle dager, så er det ikke unaturlig at man tar en grundig helsesjekk av ham. Finnes det noen lignende saker som vi kan bruke som presedens for hvordan denne prosessen nå vil være for Frode Berg, som du refererer til? Noen lignende saker? Nei, det vet vi ikke. Det vi vet, det med helse og ettervernsjekk, det er helt naturlig. Det har vi også fra gode og sikre kilder. Men det vi vet er at det er veldig få saker som kan sammenlignes med dette. Men de har da også hatt en overlevering på en grensestasjon. Og ikke, så, men passet på at mediene ikke var til stede helt, og holdt det helt skjult. Men det er veldig likt den som var for noen få år siden mellom Estland og Russland, hvor man da på grensen byttet spioner nærmest. Forskjellen er her nå at det var to russere og to litauere, og så ble Frode Berg med på handelen. Og det er nok takket være godt og langvarig arbeid fra norske myndigheter. Det har også vært slik at Utenriksdepartementet, sine folk, både i Oslo og ved ambassaden i Moskva, har jobbet på full tid med dette for å prøve å finne en løsning på det. For det er ingen tvil om at dette er en skandale, at norsk E-tjeneste sender en mann som da i mange år har jobbet i grensekommissariatet i Kirkenes til Russland, for da som kurer for å overlevere en databrikke og med penger som skulle leveres da til en russer. Det E-tjenesten ikke visste, det var jo at denne mannen var dobbelagent. Han jobbet for russerne, jobbet for FSB, det tidligere KGB. Så det denne saken virkelig er pinlig for, det er norsk E-tjeneste. Og så er han veldig lei for Frode Berg, som da, ifølge våre kilder, følte seg presset til å være en såkalt god nordmann, som flere har sagt, for å gjøre en tjeneste for E-tjenesten, som kostet han veldig, veldig dyrt.
Ja, for det er jo litt av, kjernen her, dette presset som ble lagt på han fra etterretningstjenesten, og denne god nordmann-beskrivelsen. Kan du være en god nordmann, Frode Berg? Vet vi noe konkret om hva de la i det? Altså, var det har vi fått noen bekreftelse fra etterretningstjenesten eller noen om hva de mente? Det vi vet, nei. E-tjenesten har ikke kommentert denne saken i det hele tatt, og hele tiden visste utenriksdepartementet. Det vi har altså kilde på dette, det er folk som Frode Berg åpnet seg før han reiste på siste tur, som har stått frem i Dagbladet og fortalt sin historie. Blant annet forfatter Trine Hamran, som han fortalte dette til, at han følte seg presset til å ta siste turen. Og da gikk det galt. Så vi får nå se om Frode Berg kommer til å fortelle sin historie, eller om eventuelt han da blir nærmest kjøpt til taushet, hvor at E-tjenesten inngår en avtale med han, at han på grunn av Norges sikkerhet ikke skal si noe. Det vet vi ingenting om. Så det blir veldig spennende om vi noen gang får høre Frode Bergs fulle historie. Det som er gledelig, det er at Frode Berg nå er enten på vei helt hjem, eller så er det like før den siste turen gjør start å komme hjem til Norge og komme hjem til sin familie, som han har vært vekk fra i nesten 2 år. Og dette har vært en enorm belastning for kona til Frode Berg og for resten av familien. Tusen takk skal du ha, Gunnar Hultgren i Vilnius. Du skal få komme deg til den norske ambassaden der, hvor du skal møte vår andre reporter Henning, men Martine Aurdal, du skal få lov til å fortsette å være her sammen med meg. God nordmann, vær en god nordmann, Frode. Vær så snill, vær en god nordmann. Hva mente de med det? Nei, når man gjør oppdrag av denne typen, så handler man jo på vegne av staten, på vegne av kongen, så å si. Vekker det nasjonalfølelsen i Frode, liksom? Litt den der, Ja, men det er klart at de hemmelige tjenestene har jo en oppgave på vegne av landet som både er farlig og viktig, og som begrunnes nettopp på denne måten. Det er en del av deres selvforståelse og en del av argumentasjonen for å gjøre denne typen oppdrag. Frode Berg har jo ikke innhentet informasjon ut fra det han har forklart selv, men at han har ved flere anledninger operert som kurier for da etterretningstjenesten i Russland. Og ja, det vil være veldig spennende å få hele hans historie, så får vi se om vi får den, som Gunnar sier her fra Vilnius. Så er det jo godt å få bekreftet at vi har rett, at det vi sto og spekulerte i før pressekonferansen her i dag, om at når de kaller inn til en pressekonferanse, så er det sannsynligvis fordi at avtalen er i orden, og at overleveringen allerede har skjedd. Det viste seg jo å stemme, og det er jo nettopp fordi at denne typen operasjoner er jo så ekstremt sensitive. Så det er jo, alt kan jo gå galt helt til det faktisk har gått i orden, og det har det jo da heldigvis gjort. Men vi hørte jo at Gunnar fortalte at presidenten hadde ventet til etter at Frode Berg var på den norske ambassaden, eller i hvert fall utlevert til Litauen, før han i det hele tatt sendte ut en melding om pressekonferanse. Mm. Så det er jo åpenbart her at, men det kan jo kanskje tolkes dit hen da, at selv ikke han var 100% sikker på at dette her kom til å gå i boks før det faktisk var i boks. Nei, men det er som sagt veldig mye som må klaffe, og mye som kan gå galt i slike operasjoner. Dette er jo noe av det mest sensitive for enhver stat, og både snakke om offentlige og om og faktisk gjennomføre. Så det at det har skjedd før man går ut og snakker om det, det er egentlig naturlig. Ja, for som du sier, det er ikke sant, kompliserte operasjoner, men dette er jo land som har ganske god historie med denne typen hestehandler, da, ikke sant? Nå var jo Litauen en del av Sovjetunionen under den kalde krigen, men Russland da, som nasjon, Moskva, hvis vi skal ta den da, har bred erfaring med denne type utleveringer av spioner, og som Gunnar sa fra Milius her, denne broen i Kaliningrad som på en måte ble brukt i en sak som et symbol på en overlevering, og vi har jo alle sett spionfilmer der man venter forsiktig på hver sin side og går over, og altså, som du sier da, ikke sant? Nå hadde vi flaks, vi spekulerte, vi fikk rett, men det er spekulasjoner, skal være forsiktig med å spekulere, men en sånn type operasjon på grensen, vi får ingen detaljer, hva kan man trekke ut av det?
Nei, det ganske vanlig, at de ikke ønsker å komme med den type detaljer, og at de derfor holder det hemmelig så lenge som mulig, slik at nettopp ikke vi skal stå og filme når det skjer, selv om det ville jo vært fantastiske bilder selvfølgelig å ha for oss alle sammen. Men det er jo hemmelige tjenester som er involvert på begge sider her, og der er jo en del av sakens natur at også personene som er involvert helst skal holdes unna offentligheten, og hvordan de opererer er en viktig del, altså, eller hemmeligholdet rundt hvordan de opererer er en viktig del av metoden. Så det at de ønsker å holde den type detaljer for seg selv, det skjønner jeg godt. Og så er det jo en del erfaring her som gjør at man kan foretak kvalifisert gjetting, som vi heldigvis lyktes med denne gangen. Og det er jo handler jo nettopp om at det er jo et bakteppe her. Det er jo ikke første gangen lignende ting skjer, men det er jo heller ikke så veldig ofte, da. Så dette er jo en sak av store dimensjoner i norsk etterretningshistorie. Ja, vi hørte jo Gunnar Hultgren også, som har jobbet som journalist i Dagbladet i en årrekke. Hadde ingen saker, i hvert fall norske saker, å sammenligne med på denne saken. Den er jo helt enestående. Det eneste han trakk frem var denne saken med Estland og denne utleveringen der, Estland og Russland. Sånn at det er jo noe som på en måte sjokkerer og engasjerer. Og så er det jo denne tvisten også at han var, som vi snakket om tidligere, grenseinspektør. Mm. Og han var veldig viktig for samarbeidet mellom Norge og Russland i nord. Mm. Som er et samarbeid, et veldig tett samarbeid. Vi snakket tidligere om disse grensebeboerkortene, ikke sant? At folk fra Russland kommer til Norge og kjøper bleier, mens vi drar til Russland for å kjøpe det vi kjøper. Det er alkohol, eller hva det måtte være man ønsker, ikke sant? Og den knekken i tilliten da, som en sånn type ting får, hvordan ser dette samarbeidet ut nå? Altså, jeg stilte deg spørsmålet tidligere, det også, men vi kan ta det igjen. Har det fått noen konkrete etterspill, dette her med at Frode Berg, ja, han var spion, han? Ja, altså det som er leit for grensesamarbeidet i nord er jo nettopp at det er avhengig av en høy grad av tillit, og at motstanden mot grenseboerbevisene som tillater at man kan reise fritt over grensa, for eksempel, har jo nettopp vært en mistro og en mistanke om at man da åpner for også spionvirksomhet, og det er jo leit både for befolkningen i Kirkenes og for forholdet mellom Norge og Russland når slike mistanker da viser seg å være riktige. Og så må man jo huske at altså Norges forhold til Russland er jo et helt spesielt forhold. Det er jo den store kjempen i øst som vi har grense til. Det har jo Vi er jo i en annen situasjon nå enn det man var under den kalde krigen, men det preger fremdeles mye av tenkningen opp mot Russland, og det har jo vært en økende polarisering også de siste årene, også under denne regjeringen, som jo har tidligvis også blitt kritisert for å være for krasse i sin retorikk mot Russland. Og så har man jo mer sånn forsvarstenkningen, er jo den balansen mellom avskrekking og beroligelse, som gjør at all militær aktivitet er en strategisk avgjørelse, fordi at symbolkraften også er så sterk. Og det har jo vært trappet opp i nordområdene, eller i nord, både på russisk og på norsk side, særlig i forbindelse med utbyggingen på Kolahalvøya, der hvor jo russisk militære har foretatt en ekstrem opptrapping de siste årene. Ja, det handler jo da om den taktikken, dette målet om å kontrollere nordområdet, som blir så viktig nå som Nordpassasjen kanskje åpner seg. Eller? Ja, og russiske forsvaret har jo forsterket posisjonene langs nord, langs hele grensa de siste årene, og det er en utvikling som selvfølgelig Norge og NATO følger svært tett. Og siden vi da er det nordligste landet i NATO, så er dette mye av vårt bidrag inn i alliansen. Og som er det som jo NATO stoler på Norge for å gjøre også. Sånn at dette skjøre
samarbeide da, i en befolkning i særlig Øst-Finnmark som jo ser på russerne som venner som ble reddet av russerne etter krigen, ikke sant? Som vi nettopp har feiret jubileum for med deltakelse fra både den norske og den russiske utenriksministeren. Det jo et forhold som vi også ønsker å dyrke videre og bevare. Men hvor denne saken da har vært en svær verkebil nå de siste to årene, og nok vi kaste skygger over dette forholdet en god stund fremover også. Da har Dagbladet snakket med Frode Berg sin datter, Kristina. Hun i Oslo sentrum, og Dagbladet snakket med henne bare minutter etter at nyheten om at faren hennes sluppet fri. Da sa hun til vår reporter Jesper Finsven, vi lettet og glade. Det alt vi har å si nå. Så det var vel kanskje ikke den største overraskelsen at datteren til Frode Berg lettet og glad. Nei, det men det må jo ha vært noen forferdelig pinefulle dager for dem nå. To år, da. Ja, og to år. Men ja, som du sier da, hvis du sitter liksom i spenning, bare kommer hjem. Ja, og nå jo både den voksne datteren og kona til Frode Berg i Oslo, garantert for å, eller med overveldende sannsynlighet for å vente på Frode Berg. Og det har de allerede gjort en stund. Ja, da må skyte inn her nå faktisk. Får jeg på høre at denne uttalsen den kom på SMS. Da ble jeg ikke møtt Kristina, men vi har fått svar fra henne på SMS. Men NTB har støtt på dem i Oslo skatter, så vi har fått bekreftet at de her. Ja. Vi skal ta et lite overblikk over hva som ble sagt tidlig i dag, bare for å skyte inn, eller for å ha det sagt. Frode Berg, han fri. Han skal ikke sitte en dag mer i et russisk fengsel. Og dette som vi skal vise dere nå ble altså sagt fra presidentpalasset i Vilnius i Litauen for en halvtime siden. The director of the State Security Department has just informed the president that two Lithuanian citizens, Yevgeny Mataitis and Aristidas Tamošaitis, have been released in Russia and returned to Lithuania. They are now reunited. Faktisk sann at teknikken ikke alltid spiller på lag, men det som ble sagt var altså at Frode Berg løslatt fra russisk varetekt sammen med to litauiske fanger. De ble løslatt i bytte mot to russiske spiondømte personer som ble benådet tidligere i dag. Frode Berg ble løslatt på grensen til Litauen klokken 11. Og nå han på ambassaden etter alt å dømme. Han var det i hvert fall dit han ble utlevert, men etter alt å dømme så han nå på ambassaden i Vilnius. Det foreløpig ikke bekreftet, men vi der og jobber på spreng for å få bekreftet at han til stede og forhåpentligvis få en uttalelse enten fra hans fra hans norske advokat Risnes. Men Martine Aurdal, vi kommer jo fra å snakke om familien, vi kan jo gå tilbake til å snakke om familien. Den her følelsen av å sitte og vente i to år, ikke sant? Plutselig så blir mannen din arrestert i et fremmed land. Vi så tidligere i dag en reportasje hvor vi hadde vært oppe og snakket med kona. Den usikkerheten, og så nærmer det seg, så får du små drypp av håp hele veien, og så på en måte kulminerer det i en slags små, det må jo være en gledesrus. Det må det være, men det er lett å forestille seg hvor utmattende en slik prosess må føles. Det er nok mange følelser i sving og har vært intense dager og timer og minutter nå. Og det det jo ennå. Vi vet jo, som du sier, ikke nøyaktig hvor Frode Berg nå. Vi vet at han ble utlevert til Litauen for noen timer siden. Og til norske ambassadeansatte, men som Gunnar fikk vite i presidentpalasset i Vilnius nå, så kan det hende at han allerede sitter på et av regjeringens fly på vei hjem til Norge. Og dette kommer jo sannsynligvis heller ikke
Altså vi kommer nok ikke til å få se Frode Berg før han på norsk jord, og det kommer til å bli selvfølgelig et gledens øyeblikk for familien, som jo har uttalt mange ganger hvor vanskelig de har syntes denne situasjonen har vært, og som selvfølgelig nå gleder seg til å kunne feire jul med Frode Berg i Norge. Blir det noen prosess videre her for Frode Berg, eller kommer han tilbake til Norge og sånn, hjem med deg liksom? Altså, får han noe oppfølging? Får han noe, ja, blir det etterspill av dette? Dette er jo ting vi kommer til å stille spørsmål ved. Etterretningstjenesten har jo ikke uttalt seg om denne saken i det hele tatt. Det er det jo Utenriksdepartementet og statsministerens kontor som har gjort. Det er jo mange ting man kan se for seg etterretningstjenesten som jeg skulle diskutere med Frode Berg i tida fremover, og de kommer nok til å ha en prosess med han også før Frode Berg eventuelt vil fortelle hele sin historie offentlig. For dette er jo sensitive temaer, og det har vært en utrolig klønte håndtering fra norske etterretningsside. Det er en veldig pinlig sak for dem, og som framstår jo ganske uprofesjonelt, rett og slett. Og det vil nok behandles på mange nivåer internt i de hemmelige tjenestene i tida fremover. Vi skal jo ettergå myndighetene når de gjør feil. Det er jobben vår. Hvilke muligheter har vi til å ettergå etterretningstjenesten som har så mye hemmelighold rundt alt de gjør? Ja, vi har jo EOS-utvalget som gjennomgår, eller som har ansvar å kontrollere de hemmelige tjenestene. Og de har jo innsyn i også det graderte materialet. Og så er det jo altså, de vanlige rapportene fra EOS-utvalget som er det som kommer av åpen informasjon rundt dette. Og så er det jo mye hemmelighold. Det vi er jo man har jo på ulike nivåer tilgang til forskjellige typer informasjon, men det hele og komplette bildet er jo hemmeligstemplet av gode grunner også. Og nettopp derfor så blir det jo så brutalt da, når man får enkeltsaker som denne som avslører slike operasjoner som jo tilsynelatende er veldig dårlig håndtert fra norsk side, og som helt klart ikke holder det faglige nivået som vi skulle ønske at de hemmelige tjenestene hadde. Frode Berg er altså sluppet fri fra russisk fengsel. Han er returnert, eller ikke returnert, men han er overført til Norges ambassade i Vilnius i Litauen. Det skjedde klokken 11 norsk tid i dag. Da krysset han grensen inn til Litauen. Statsminister Erna Solberg skriver i en pressemelding på regjeringen.no: «Vi er glade for at Frode Berg nå kommer hjem til Norge som en fri mann.» Og hun takker de litauiske myndighetene for samarbeidet og for den innsatsen de har gjort for å få Frode Berg fri. Også Søreide har uttalt seg i samme pressemelding. Utenriksminister Ine Eriksen Søreide, hun skriver: «Tiden i fengsel har vært en stor belastning for Frode Berg og hans nærmeste. Vi er glade for at han nå kan gjenforenes med sin familie.» Og så legger utenriksministeren til at vi har arbeidet systematisk for å få Frode Berg hjem helt fra han ble arrestert. Historien om Frode Berg, den kommer ikke til å være over med dette kapitlet, men vi har etter alt å dømme nådd høydepunktet i historien om Frode Berg, og nå er det bare de siste sluttkapitlene av boken som gjenstår, den rolige returen hjem til Kirkenes. Frode Berg ble altså arrestert i Moskva 5. desember i 2017. Han ble arrestert blant annet med en konvolutt med 3000 euro. Disse mente han at var til julehandel. Det bekreftet han senere at nei da, det var det ikke. Det var faktisk spionpenger som han hadde med som kurer. Det bekreftet han til Dagbladet i april 2018. Han ble dømt i april i år
til fengsel og trodde han skulle sitte der i mange år, men norske myndigheter jobbet selvfølgelig i kulissene for å få Frode Berg fri, og nå er han fri etter en avtale mellom litauiske og russiske myndigheter som Norge altså har slengt seg på. Vi skal høre fra pressekonferansen, vi som var holdt for omtrent tre kvarter siden, det som ble sagt der da vi og resten av verden fikk nyheten om at Frode Berg var sluppet løs. The director of the State Security Department has just informed the president that two Lithuanian citizens, Yevgeny Mataitis and Aristidas Tamošaitis, have been released in Russia and returned to Lithuania. They are now reuniting with the families. Together with the two Lithuanians, a Norwegian citizen, Frode Berg, was handed over to Lithuania, specifically to the Norwegian embassy in Lithuania, to the care of the Norwegian ambassador. An operation that was carried out today on the Lithuanian border, during which the Lithuanian citizens and the Norwegian citizens were handed over to Lithuania, has been successful. Two Russian citizens were also returned to Russia at the same time. We are very pleased that this long and effort-taking operation has been completed successfully. The president was personally engaged in it. On behalf of the president, I would like to thank the families of the two Lithuanian citizens for their patience and trust. The president gave his special attention to resolving this issue, and he successfully completed the many-year efforts of the government. The state must defend its citizens and use all available instruments for this purpose. Citizens must know that the state will not abandon them. It is a vital precondition for trust in your own state. Det var altså det som ble sagt på pressekonferansen tidligere i dag. Frode Berg er løslatt, og det er han gjort i forbindelse med en hestehandel som er gjort mellom Litauen og Russland, som norske myndigheter slang seg på. Og Martine Aurdal, uttalelsene, de renner jo inn, for dette her er jo crescendo, det er toppunktet, det er utløsende følelse for veldig mange. Nå er det etterretningssjefen som har uttalt seg, hva er det han har sagt? Ja, sjef E-tjenesten Morten Hager Lunde har nå uttalt til NTB at han er svært glad for at Sjefen for E-tjenesten. Det går litt, jeg kan bare si det til som ser på her nå. Vi gjør så godt vi kan med å holde oversikt. Det viktigste og første prioriterte vi har, det er å få ut nyheten først mulig. Og så hender det av og til at vi glemmer å trykke på mikken. Men da tar vi nyheten en gang til. Og Martine Aurdal, hva er det etterretningssjefen har sagt? Ja, Morten Hager Lunde sier til NTB at han er svært glad for at Frode Berg nå er benådet etter å ha fått en alvorlig spiondom mot seg. E-tjenesten har jo vært har jo ikke uttatt seg om denne saken underveis, og det blir jo interessant å se om han nå kommer til å gjøre det fremover. Jeg er glad for, hva er grunnen til at det er utenriksdelen av myndighetene som tar seg av dette her, i stedet for at det er etterretningsdelen av myndighetene som tar seg av det? Ja, altså, de hemmelige tjenestene skal vi i utgangspunktet ikke snakke om hvordan Nei. De jobber. Det er en del av sakens natur. Men er det bedre at utenrikstjenesten snakker om hvordan de... Ja, fordi at dette er først og fremst en politisk betent sak som håndteres på politisk nivå. Det er... De ulike delene av etterretningstjenestene sitter jo ofte på svært mye informasjon, både om spioner fra andre land og hvordan de opererer også på norsk jord, uten at man hverken alltid arresterer dem eller går ut med informasjon rundt det. Det som gjør denne saken så spesiell er jo nettopp den fellen som Frode Berg ble satt i og gikk i, og uten at norsk etterretning klarte å avsløre at han var på vei inn i en felle, slik at vi da fikk en tilståelsesdom mot Frode Berg i russisk rett, og han har også sittet der i over 700 dager. Sånn at den symboleffekten av en spiondømt nordmann i bur i en russisk rettssal, og denne saken som en skygge over samarbeidet mellom Norge og Russland, er nå da heldigvis løst. Heldigvis løst, Martine Aurdal. Vi skal tilbake til Vilnius. Vilnius er en by i Litauen, og i denne byen så befinner etter all sannsynlighet Frode Berg seg på ambassaden. Bak deg, reporter Gunnar Hultgren, har du sett enten
advokaten hans eller Frode Berg selv? Nei, det vi konkret vet, det at Brynjulf Risnes kommet til Vilnius. Han her, og han møter nok ganske disse tider nå, så møter han Frode Berg. Vi står nå rett utenfor residensen til den norske ambassadøren, og det tre muligheter slik vi forstår det. Enten så Frode Berg, Risnes og ambassadøren inne i residensen. Alternativet så de 200-300 meter herfra, hvor den norske ambassaden ligger. Det tredje som kan være en forklaring, det at de allerede har kommet på flyplassen. Da går det ikke noe rutefly lenger, da det eventuelt et norsk offisielt fly som kommer og henter dem. Det vet vi ingenting om. Vi blir i hvert fall værnet her ved residensen, hvor det mye hyggeligere enn den ambassadebygningen, så formodentlig Frode Berg her inne. Men, som sagt, han kan allerede være på vei tilbake til Norge. Tusen takk skal du ha, Gunnar Hultgren, og vi går selvfølgelig på med deg igjen med en gang det skjer noe. Vi skal si tusen takk til deg, Martine Aurdal, som har fulgt oss denne sendingen her. Frode Berg altså løslatt fra russisk fengsel. Vi holder deg selvfølgelig oppdatert hele veien, og du får det siste her på Dagbladet TV eller på dagbladet.no hvis du foretrekker tekst. Eller så kan du selvfølgelig sette deg ned med papiravisa i morgen og en god kopp kaffe og få full oversikt. Takk for nå. Trump, how did you think you did? Very well. Worked out great. Yeah, it was a great deal. Nikki! Det Rammes nå frykter jo at det skal ulme opp igjen. Vi ser her, nå begynner det faktisk å brenne rett ved siden av oss her vi står. Bergens Næringsråd har etterpå korrigert det. Ja, det har de, for du har ringt dem. Nei, jeg har ikke ringt Bergens Næringsråd. Bergens Næringsråd. Så var dette ment på en helt annen måte enn sånn du nå blir fremstilt. Jeg ønsker ikke å tråkke på mine politiske motstandere. Det hørte ikke vi. Vi hører ingenting når vi går på det oppløpet, så har ingen formening om hvordan jeg lå av. Mr. Trump, how did you think you did? Very well. Worked out great. Yeah, it was a great evening. Great evening. Citizen Frode Berg was handed over to Lithuania, specifically to the Norwegian embassy in Lithuania, to the care of the Norwegian ambassador. An operation that was carried out today on the Lithuanian border, during which the Lithuanian citizens and the Norwegian citizens were handed over to Lithuania has been successful. Two Russian citizens were also returned to Russia at the same time. We are very pleased that this long and effort-taking operation has been completed successfully. The president was personally engaged in it. On behalf of the president, I would like to thank the families of the two Lithuanian citizens for their patience and trust. The president gave his special attention to resolving this issue, and he successfully completed the many-year efforts of the government. The state must defend its citizens and use all available instruments for this purpose. Citizens must know that the state will not abandon them. It is a vital precondition for trust in your own state. The freedom of Lithuanian citizens is a value of paramount importance, which has to be protected at all times. Thank you all for patience and for trust in your state. And the state has its ultimate objective of protecting its citizens. Otherwise, there is no meaning if our citizens are not protected. Thank you.
Good afternoon. I will repeat the thoughts just said. I informed the president today that today a very successful operation has been completed. And I'm very pleased that two Lithuanian citizens, Evgeny Mataitis and Aristidas Tamošaitis, and the Norwegian national, Frode Berg, have been handed over to Lithuania. The handover was carried out on the Lithuanian border. The operation was planned very carefully, and it was carried out by Lithuanian officers. And I would like to thank everybody involved for their hard work and efforts. I would also like to thank the government of Lithuania, and especially the president of Lithuania, for his determination and understanding of the importance of this decision. I would also like to thank all Lithuanian officers and partners for helping us to complete this operation. And once again, it has confirmed that Lithuania is very much concerned about each and every of its citizens, and every effort will be made to protect them. At the present moment, the two Lithuanian citizens are on their way to their families for reuniting with them. And I believe there can be no other comments on this issue. And I would like to express my regret that unfortunately I cannot speak about the operation in greater detail. So thank you, everybody. I would like to accentuate that this operation became possible when the president issued a decree this morning pardoning two Russian citizens, Nikolai Filipchenko and Sergei Moisaitis. Evgeny Mataitis was jailed 2 years ago, and he was sentenced to 13 years of imprisonment in Russia. Until then, he lived in Vilnius. He is married, and he has two sons. The other Lithuanian citizen is Aristidas Tamošaitis. He was sentenced in 2016, also for espionage. He had lived before in Vilnius, and he has a daughter. I understand that you have many questions, but I also hope that you understand the importance of this operation. We have made all possible information possible. So if you have any other questions, please send them to me personally, and we will answer them in the days ahead. Thank you very much. Ja, det var altså denne varslede pressekonferansen. Frode Berg nå utlevert til Litauen. Han skal befinne seg på den norske ambassaden i Vilnius. Vi selvfølgelig til stede i Vilnius nå. Vår reporter Gunnar Hultgren også har fulgt denne pressekonferansen tett. Men det som altså kom frem at Frode Berg utlevert til den norske ambassaden i Litauen. Han skal ikke sone en dag mer i et russisk fengsel, i hvert fall ikke foreløpig, og han vil bli utlevert til Norge så fort som mulig. Sammen med Frode Berg så var det også to litauere som ble utlevert fra Russland, og fra scenen så ble det takket til, fra podiet som det heter, så ble det takket til familiene til disse to litauerne. Gunnar Hultgren, du i Vilnius i presidentpalasset. Betyr det her nå at nå er det ikke noe mer fengsel på Frode Berg? Det betyr nok det. Det vi ikke vet om han fortsatt helt overraskende, så han kommet til Litauen. Det har man klart holdt helt tett om. Det som ble sagt var at han ble overlevert til den norske ambassaden. Spørsmålet da om han allerede på vei hjem fra Vilnius, eller om han fortsatt i ambassaden. Det vet vi ingenting om. Det som ble sagt på denne opplesningen fra presidentens talsmann, var jo rett og slett da, at han hadde en suksessfull operasjon. Fra norske myndigheters sin side, hvilken betydning har det for det arbeidet de har gjort?
Må du gjenta, hørte jeg deg litt dårlig. Hvilken betydning har det arbeidet norske myndigheter har gjort inn mot Litauen og Russland for at Frode Berg nå blir utlevert til Norge? Det er helt åpenbart at norske myndigheter har gjort det de kan for å få Frode Berg ut. Frode Berg var på oppdrag fra norske etterretningstjenesten, og da har man et ansvar for å få han hjem igjen. Men hva det arbeidet har gått ut på, det vi vet om det er at norske UD har jobbet fra første dag overfor russiske myndigheter for å få en avtale. Men Norge hadde ingen å utveksle Frode Berg med, så derfor har man da klart å komme inn sammen og få brukt Litauen til å gjøre denne dramatiske utvekslingen, som de har klart å da tatt, ikke over en bro, men på grensen mellom Litauen og Russland, uten at noen hadde fått vite hva som skjedde. Men det har i hvert fall vært en vellykket operasjon. Det Frode Berg gleder seg vel nå er å komme hjem til sin familie, sin datter og sin kone, som venter på han i Oslo. De ville jo ikke si noen ting detaljert om denne operasjonen, annet enn du nå har sagt, men vet vi noen ting om hvor lenge Frode Berg blir værende i Vilnius, eller om han kommer seg til Norge med første mulige fly? Nei, det blir ren spekulasjon, men hvis jeg skal tro og gjette, så vil jeg tro at regjeringen har sendt et fly som flyr han rett hjem til Norge, og han kommer dit i løpet av ettermiddagen. Da er det norske myndigheter har flere fly som kan brukes til det. Så jeg vil tro at han allerede er på vei hjem, men det kan også hende at han fortsatt er i ambassaden. Skal han ta vanlig rutefly, så kommer han ikke hjem før i morgen. Det siste flyet går nå klokken 3. Men jeg vil gjette at han kommer da med regjeringens fly og blir fløyet hjem. Tusen takk skal du ha, Gunnar Hultgren, vår mann i Vilnius og i presidentpalasset. Det siste som nå har kommet frem er at Frode Berg er utlevert til Vilnius. Han er på den norske ambassaden i Litauen, og denne historien fikk til slutt en lykkelig slutt. Og så er slutt to ganger, Martine Aurdal, velkommen tilbake inn i studio. Utlevert. Er denne historien ferdig? Nei, historien er ikke ferdig. Nå må jo først Frode Berg komme hjem. Vi vet han er utlevert til den norske ambassaden, men vi vet jo ikke nøyaktig når det skjedde og hvor han er akkurat nå. Men familien hans har blitt observert her i Oslo, så det er grunn til å tro at han kommer hit først, før han skal hjem til Kirkenes. Og så vil det jo være både en omfattende debatt og en grundig gjennomgang i etterretningstjenesten og hvordan dette kunne skje i etterkant. For Frode Berg er det jo selvfølgelig en stor og viktig dag, men det er det jo også for Norge, som nå ikke har noen spiondømte nordmenn i russiske fengsel. Så dette er I hvert fall ikke som vi vet om. Så det er absolutt en gledens dag og utgang på denne historien. Mm. Du sa jo før denne pressekonferansen at du var veldig spent på hva som kom frem her. Var det noe du savnet? Var det noe du fortsatt føler du ikke har fått svar på? Ja, det er jo mange svar. Nå avsluttet de også pressekonferansen med å si at de ikke hadde tenkt å svare på noen, på noen flere spørsmål. Det ville jeg dessuten ha dem skriftlig. Så det er mye man kan lure på, og vi vet jo heller ikke ordentlig hvordan denne avtalen har kommet i stand, og hva som er den litauiske begrunnelsen for å ta med en nordmann i denne utleveringsavtalen. Men i litauiske medier så har det vært god stemning for å gjøre det. De har en takknemlighet overfor Norge, som anerkjente de baltiske landene som selvstendige stater tidlig. Og vi har jo også et pågående engasjement i NATO-sirken der. Det har akkurat kommet en pressemelding på regjeringen sine nettsider, der statsminister Erna Solberg kommer med en uttalelse. Hun sier at vi er glade for at Frode Berg er Frode Berg nå kommer hjem til Norge som en fri mann. Jeg vil takke litauiske myndigheter for samarbeidet og for den innsatsen de har gjort for å få Berg fri. Det sier altså statsminister Erna Solberg i en pressemelding som er lagt ut på regjeringen.no. Også utenriksminister Ine Eriksen Søreide har uttalt seg. Tiden i fengsel har vært en stor belastning for Frode Berg og hans nærmeste. Vi er glade for at han nå kan gjenforenes med sin familie. Vi har arbeidet systematisk. Nå er vi inne på det vi snakket om. Hvordan har regjeringen
regjeringen arbeidet for å få løs Frode Berg, og det Ine Eriksen Søreide sier, er at vi har arbeidet systematisk for å få Frode Berg hjem helt fra han ble arrestert. Hele pressemeldingen kan du lese straks på dagbladet.no eller på regjeringen.no, men nå har jo da statsminister Erna Solberg allerede uttalt seg. Ine Eriksen Søreide har uttalt seg. Kan vi vente en pressekonferanse her, sånn at vi får stilt de spørsmålene vi alle lurer på? Ja, de har jo ikke kalt inn til noen pressekonferanse ennå. Kanskje de ønsker å vente til Frode Berg er tilbake. Det vet jeg ikke, men det... Men vi trodde jo kanskje at de ville holde en pressekonferanse med en gang. De har selvfølgelig ligget veldig tett på denne saken, både statsministeren og utenriksministeren, i lang tid. Og de har nok sittet nå med kontinuerlige beskjeder om denne prosessen og hva som er... De sitter nok på alle detaljene om hva som har skjedd her nå de siste dagene og timene. Mm. Vi har også fått en uttalelse fra Øystein Hansen, som er leder for støttegruppa til Frode Berg, og han reagerer på nyheten med glede, selvfølgelig. Jeg er veldig lettet. Han er per definisjon overlevert til Norge, og det er en fantastisk gledelig nyhet, sier Hansen til Dagbladet. Fantastisk gledelig nyhet for støttegruppa, selvfølgelig, men også en fantastisk nyhet for regjeringen, som nå er kommet litt ut av denne floka, at de klarte liksom å løse dette på en, om ikke ryddig måte, så ble det nå i hvert fall løst. Ja, altså jeg vil vel egentlig si at det er en lykkelig utgang på det som har vært en veldig vond sak for Norge i lang tid. Altså han har jo sittet i russisk fengsel siden desember 2017. Det er under... forhold vi ikke har alle detaljene på, men som åpenbart ikke har vært, eller han har jo selv uttrykt at ikke det har vært særlig gode. Og det har vært stor usikkerhet knyttet til om og hvordan dette kunne skje. Så det blir spennende å høre hva Frode Berg har å si selv når han kommer hjem, og det er selvfølgelig også veldig mange spørsmål vi har lyst til å stille til statsministeren og utenriksministeren når de nå kommer til å kalle inn til pressekonferanse på et eller annet tidspunkt. Må beklage at vi har ligget litt feil på bildene her, men vi sitter og organiserer og er til stede der det skjer, slik at du også får det siste nytt. Det siste nye først blir riktig. Det siste nå er at statsminister Erna Solberg har varslet en pressekonferanse i kveld. Tidspunktet kommer de tilbake til, men der vil vi da få stilt disse spørsmålene som vi lurer på. Vi skal straks tilbake til Vilnius, hvor vår alltid hardtarbeidende reporter Gunnar Hultgren har kommet frem, eller akkurat har ervervet seg nye detaljer. Men det siste er altså at Frode Berg, den tidligere grenseinspektøren som har vært viktig for samarbeidet mellom Norge og Russland, er løslatt fra russisk fengsel. Han var jo viktig for samarbeidet frem til han ble arrestert 5. desember, og etter det så var han vel, kanskje kan man si, viktig for det motsatte. Men han er nå altså løslatt i en hestehandel mellom Russland og Litauen, som Norge også da ble med på. Litauen fikk tilbake to personer, Norge fikk tilbake Frode Berg, og Russland fikk tilbake to spiondømte personer som ble benådet. Nå ser jeg at jeg har bildet fra Vilnius. Gunnar Hultgren, er det slik at du kan høre meg? Du sier at du har nye opplysninger. Hva er det du har kommet frem til, Gunnar? Altså etter pressekonferansen så fikk jeg snakke litt med en av rådgiveren til presidenten. Han fortalte da at Frode Berg kom faktisk bare for noen få timer siden til Vilnius. Så først da, når Frode Berg var på litauisk jord, så gikk presidenten ut og fortalte at det kom til å bli en pressekonferanse. Etter at han var da krysset grensen, så ble han umiddelbart tatt til Vilnius og overlevert da til representant for den norske ambassaden. Litauiske myndigheter vet nå ikke om Frode Berg faktisk er på ambassaden fortsatt, eller om han er på et fly som norske myndigheter har sendt over hit for å hente han. Det er grunn til å tro at enten så går det flyet ganske kjapt, eller så er han allerede på flyet på vei hjem til Norge. Har vi vært i kontakt med ambassaden? Så det gikk altså bare, veldig, veldig kort tid etter at han da fysisk var på litauisk jord i formiddag,
før man gikk ut da og annonserte den pressekonferansen som var nå. Så har man kjøpt seg litt tid, fått det i et par timene, hvor ingen har visst hvor Frode Berg har vært. Da har han vært på ambassaden. Nå er han enten der fortsatt og venter på å bli fløyet hjem, eller så er han allerede på vei hjem til Norge i et av regjeringens fly. Nettopp. Har vi vært i kontakt med den norske ambassaden i Litauen? Kollega Henning Lillegård er der nede nå, og vi har ikke fått tilbakemelding han enda, men vi er der, og jeg er også på vei ned til ambassaden også, så vi ser om vi får noe ut derifra. For da, tusen takk for den rapporten. Det som i hvert fall er på det rene, at Frode Berg er ute av Russland nå, og da er dette dramaet er på mange måter over. Nå er hans siste dag i stedet det er over. Så det vi også vet er at når han kommer til Norge, så vil Frode Berg gjennomgå en grundig helseundersøkelse. Han vil sannsynligvis først få treffe sin familie, sin kone og sin datter, og så blir det direkte til, etter all sannsynlighet, til Oslo Universitetssykehus, Ullevål sykehus, hvor man da vil undersøke om det. Etter å ha sittet 710 dager i FSB-fengselet, det fryktede, eller Fortovo, som KGB brukte i gamle dager, så er det ikke unaturlig at man tar en grundig helsesjekk av ham. Finnes det noen lignende saker som vi kan bruke som presedens for hvordan denne prosessen nå vil være for Frode Berg, som du refererer til? Noen lignende saker? Nei, det vet vi ikke. Det vi vet, det med helse, at det sjekk, det er helt naturlig, det har vi også fra gode og sikre kilder. Men det vi vet, at det er veldig få saker som sammenlignes med dette. Men de har da altså hatt en overlevering på en grensestasjon, og ikke, så, men passet på at mediene ikke var til stede, helt at de holdt det helt skjult. Men det er veldig likt den som var for noen få år siden mellom Estland og Russland, hvor man da på grensen byttet spioner nærmest. Forskjellen er her nå at det var to russere og to litauere, og så ble Frode Berg med på handelen. Og det er nok takket være godt og langvarig arbeid fra norske myndigheter. Det har også vært slik at Utenriksdepartementet, sine folk, både i Oslo og ved ambassaden i Moskva, har jobbet på full tid med dette for å prøve å finne en løsning på det. For det er ingen tvil om at dette er en skandale, at norsk e-tjeneste sender en mann som da i mange år har jobbet i grensekommissariatet i Kirkenes til Russland, for da som kurer for å overlevere en databrikke og med penger som skulle leveres da til en russer. Det e-tjenesten ikke visste, det var jo at denne mannen var dobbelagent. Han jobbet for russerne, jobbet for FSB, det tidligere KGB. Så det denne saken virkelig er pinlig for, det er norsk e-tjeneste. Og så er han veldig lei for Frode Berg, som da, ifølge våre kilder, følte seg presset til å være en såkalt god nordmann, som flere har sagt, for å gjøre en tjeneste for e-tjenesten, som kostet han veldig, veldig dyrt. Ja, for det er jo litt av kjernen her, dette presset som ble lagt på han fra etterretningstjenesten, og denne god nordmann-beskrivelsen. Kan du være en god nordmann, Frode Berg? Vet vi noe konkret om hva de la i det? Altså, var det har vi fått noen bekreftelse fra etterretningstjenesten eller noen om hva de mente? Det vi vet, nei. E-tjenesten har ikke kommentert denne saken i det hele tatt, og hele tiden visste Utenriksdepartementet. Det vi har altså kilde på dette, det er folk som Frode Berg åpnet seg før han reiste på siste tur, som har stått frem i Dagbladet og fortalt sin historie. Blant annet forfatter Trine Hamran, som han fortalte dette til, at han følte seg presset til å ta siste turen. Og da gikk det galt. Så vi får nå se om Frode Berg kommer til å fortelle sin historie, eller om eventuelt han da blir nærmest kjøpt til taushet, hvor at e-tjenesten inngår en avtale med han, at han på grunn av Norges sikkerhet ikke skal si noe. Det vet vi ingenting om, så det blir veldig spennende om vi noen gang får høre Frode Bergs fulle historie. Det som er gledelig, det er at Frode Berg nå er enten på vei helt hjem, eller så er det like før den siste turen gjør start å komme hjem til Norge og komme hjem til sin familie, som han har vært vekk fra i nesten to år. Og dette har vært en enorm belastning for kona til Frode Berg og for resten av familien. Tusen takk skal du ha, Gunnar Hultgren i Vilnius. Du skal få til å komme deg til den norske ambassaden der, hvor du skal møte vår andre reporter Henning, men Martine Aurdal. Du skal få lov til å fortsette å være her sammen med meg. God nordmann, vær en god nordmann, Frode. Vær så snill, vær en god nordmann. Hva mente de med det? Nei, når man gjør oppdrag av denne typen, så handler man jo på vegne av staten, på vegne av
ja, kongen, så å si. Vekker det nasjonalfølelsen i Frode, liksom? Litt den der, Ja, men det klart at, at de hemmelige tjenestene har jo en... en oppgave på vegne av landet som, som både er farlig og viktig, og som begrunnes nettopp på denne måten. Det er en del av deres selvforståelse og, og en del av argumentasjonen for å gjøre denne typen oppdrag. Frode Berg har jo ikke innhentet informasjon ut fra det han har forklart selv, men at han har ved flere anledninger operert som kurier for da, etterretningstjenesten i Russland. Og ja, det vil være veldig spennende å få hele hans historie, så får vi se om vi får den, som, som Gunnar sier her fra Vilnius. Så er det jo... godt å få bekreftet at vi har rett, at det vi stod og spekulerte i før pressekonferansen her i dag, om at når de kaller inn til en pressekonferanse, så er det sannsynligvis fordi at avtalen er i orden, og, og at overleveringen allerede har skjedd. Det viste seg jo å stemme, og det er jo nettopp fordi at denne typen operasjoner er jo så ekstremt sensitive. Så det er jo, alt kan jo gå galt helt til det faktisk har gått i orden, og det har det jo da heldigvis gjort. Men vi hørte jo at Gunnar fortalte at presidenten hadde ventet til etter at Frode Berg var på den norske ambassaden, eller i hvert fall utlevert til, til Litauen, før han i det hele tatt sendte ut en melding om pressekonferanse. Så det er jo åpenbart her at, eller åpenbart, men det kan jo kanskje tolkes dit hen da, at selv ikke han var 100% sikker på at dette her kommer til å gå i boks før det faktisk var i boks. Nei, men det er som sagt veldig mye som, som må klaffe, og mye som kan gå galt i slike operasjoner. Dette er jo noe av det mest sensitive for enhver stat, og både snakke om offentlige og om og faktisk gjennomføre. Så det at det har, har skjedd før man går ut og snakker om det, det er egentlig naturlig. Ja, for som du sier, det er ikke sant, kompliserte operasjoner, men dette er jo land som har ganske god historie med denne typen hestehandler. Da, ikke sant? Nå var jo Litauen en del av Sovjetunionen under den kalde krigen, men Russland da, som nasjon, Moskva, hvis vi skal ta den, da, har bred erfaring med denne type utleveringer av spioner. Og som Gunnar sa fra Milius her, denne broen i Kaliningrad som på en måte ble brukt i en sak som et symbol på en overlevering. Og, og vi har jo alle sett spionfilmer der man venter forsiktig på hver sin side og går over. Og, altså, man skal, som du sier da, ikke sant? Nå hadde vi flaks, vi spekulerte, vi fikk rett, men det er spekulasjoner, skal være forsiktig med å spekulere. Men en sånn type operasjon på grensen, vi får ingen detaljer, hva kan man trekke ut av det? Nei, det er ganske vanlig at de ikke ønsker å komme med den type detaljer, og at de derfor holder det hemmelig så lenge som mulig, slik at nettopp ikke vi skal stå og filme når det skjer. Selv om det ville jo vært fantastiske bilder selvfølgelig å ha for oss alle sammen. Men det er jo hemmelige tjenester som er involvert på begge sider her. Og der er jo en del av... sakens natur at også personene som er involvert helst skal holdes unna offentligheten, og hvordan de opererer er en viktig del, altså, eller hemmeligholdet rundt hvordan de opererer er en viktig del av metoden. Så det at de ønsker å holde den type detaljer for seg selv, det skjønner jeg godt. Og så er det jo en del erfaring her som gjør at man kan foretak kvalifisert gjetting, som vi heldigvis lyktes med denne gangen. Og det er jo handler jo nettopp om at det er jo et bakteppe her. Det er jo ikke første gangen lignende ting skjer, men det er jo heller ikke så veldig ofte. Da. Så dette er jo en sak av store dimensjoner i norsk etterretningshistorie. Ja, vi hørte jo Gunnar Hultgren også, som har jobbet som journalist i Dagbladet i en årrekke. Hadde ingen saker, i hvert fall norske saker, å sammenligne med på denne saken. Den er jo helt enestående. Den eneste han trakk frem var denne saken med Estland og denne utleveringen der, Estland og Russland. Sånn at det er jo noe som på en måte sjokkerer og engasjerer. Og så er det jo denne tvisten
også at han var, som vi snakket om tidligere, grenseinspektør. Mm. Og han var veldig viktig for samarbeidet mellom Norge og Russland i nord. Mm. Som er et samarbeid, et veldig tett samarbeid. Vi snakket tidligere om disse grensebeboerkortene, ikke sant? At folk fra Russland kommer til Norge og kjøper bleier, mens vi drar til Russland for å kjøpe det vi kjøper. Det er alkohol, eller hva det måtte være man ønsker, ikke sant? Og den knekken i tilliten da, som en sånn type ting får, hvordan ser dette samarbeidet ut nå? Altså, har det, jeg stilte deg spørsmålet tidligere, så det også, men vi kan ta det igjen. Har det fått noen konkrete etterspill, dette her med at Frode Berg, ja, han var spion, han? Ja, altså det som er leit for grensesamarbeidet i nord, er jo nettopp at det er avhengig av en høy grad av tillit, og at motstanden mot grenseboerbevisene som tillater at man kan reise fritt over grensa, for eksempel, har jo nettopp vært en mistro og en mistanke om at man da åpner for også spionvirksomhet. Og det er jo leit både for befolkningen i Kirkenes og for forholdet mellom Norge og Russland når slike mistanker da viser seg å være riktige. Og så må man jo huske at altså Norges forhold til Russland er jo et helt spesielt forhold. Det er jo den store kjempen i øst som vi har grense til. Det har jo vi er jo i en annen situasjon nå enn det man var under den kalde krigen, men det preger fremdeles mye av tenkningen opp mot Russland, og det har jo vært en økende polarisering også de siste årene, også under denne regjeringen, som jo har tidligvis også blitt kritisert for å være for krasse i sin retorikk mot Russland. Og så har man jo mer sånn forsvarstenkningen, er jo den balansen mellom avskrekking og beroligelse, som gjør at all militær aktivitet er en strategisk avgjørelse, fordi at symbolkraften også er så sterk. Og det har jo vært trappet opp i nordområdene, eller i nord, både på russisk og på norsk side, særlig i forbindelse med utbyggingen på Kolahalvøya, der hvor jo russiske militære har foretatt en ekstrem opptrapping de siste årene. Ja, det handler jo da om den taktikken, dette målet om å kontrollere nordområdet, som blir så viktig nå som Nordpassasjen kanskje åpner seg. Ja, og russisk militære, eller russiske forsvaret har jo forsterket posisjonene langs nord, langs hele grensa. Mm. De siste årene, og det er en utvikling som selvfølgelig Norge og NATO følger svært tett. Og siden vi da er det nordligste landet i NATO, så er dette mye av vårt bidrag inn i alliansen. Og som er det som jo NATO stoler på Norge for å gjøre også. Sånn at dette skjøre samarbeide da, i en befolkning i særlig Øst-Finnmark, som jo ser på russerne som venner, som ble reddet av russerne etter krigen, ikke sant? Som vi nettopp har feiret jubileum for, med deltakelse fra både den norske og den russiske utenriksministeren. Det er jo et forhold som vi også ønsker å dyrke videre og bevare. Men hvor denne saken da har vært en svær verkebyll nå de siste to årene, og nok vi kaste skygger over dette forholdet en god stund fremover også. Da har Dagbladet snakket med Frode Berg sin datter, Kristina. Hun er i Oslo sentrum, og Dagbladet snakket med henne bare minutter etter at nyheten om at faren hennes er sluppet fri. Da sa hun til vår reporter Jesper Finsven, vi er lettet og glade. Det er alt vi har å si nå. Så det var vel kanskje ikke den største overraskelsen, at datteren til Frode Berg er lettet og glad. Nei, men det må jo ha vært noen forferdelig pinefulle dager for dem nå. To år, da. Ja, og to år. Men ja, som du sier da, hvis du sitter liksom i spenning, bare kommer den hjem. Ja, og nå er jo både den voksne datteren og kona til Frode Berg i Oslo, garantert for å, eller med overveldende sannsynlighet for å vente på Frode Berg. Og det har de allerede gjort en stund. Ja, da må jeg skyte inn her nå faktisk,
får jeg på høre at den uttalelsen den kom på SMS. Dagbladet har ikke møtt Kristina, men vi har fått svar fra henne på SMS. Men NTB har støtt på dem i Oslo skatten, så vi vet at de er her. Vi skal ta et lite overblikk over hva som ble sagt tidlig i dag, bare for å skyte inn, eller for å ha det sagt. Frode Berg, han fri, han skal ikke sitte en dag mer i et russisk fengsel. Og dette som vi skal vise dere nå ble altså sagt fra presidentpalasset i Vilnius i Litauen for en halvtime siden. The director of the State Security Department has just informed the president that two Lithuanian citizens, Yevgeniy Mataitis and Aristidas Tamošaitis, have been released in Russia and returned to Lithuania. They are now reunited. Faktisk sann at teknikken ikke alltid spiller på lag, men det som ble sagt var altså at Frode Berg løslatt fra russisk varetekt sammen med to litauiske fanger. De ble løslatt i bytte mot to russiske spiondømte personer som ble benådet tidligere i dag. Frode Berg ble løslatt på grensen til Litauen klokken 11. Og nå han på ambassaden etter alt å dømme. Han var det i hvert fall dit han ble utlevert, men etter alt å dømme så han nå på ambassaden i Vilnius. Det foreløpig ikke bekreftet, men vi der og jobber på spreng for å få bekreftet at han til stede og forhåpentligvis få en uttalelse enten fra hans fra hans norske advokat Risnes. Men Martine Aurdal, vi kommer jo fra å snakke om familien, vi kan jo gå tilbake til å snakke om familien. Den her følelsen av å sitte og vente i to år, ikke sant? Plutselig så blir mannen din arrestert i et fremmed land. Vi så tidligere i dag en reportasje hvor vi hadde vært oppe og snakket med kona. Den usikkerheten, og så nærmer det seg, så får du små drypp av håp hele veien, og så på en måte kulminerer det i en slags små, det må jo være en gledesrus. Det må det være, men det er lett å forestille seg hvor utmattende en slik prosess må føles. Det er nok mange følelser i sving og har vært intense dager og timer og minutter nå. Og det er det jo ennå. Vi vet jo, som du sier, ikke nøyaktig hvor Frode Berg nå. Vi vet at han ble utlevert til Litauen for noen timer siden. Og til norske ambassadeansatte, men som Gunnar fikk vite i presidentpalasset i Vilnius nå, så kan det hende at han allerede sitter på et av regjeringens fly på vei hjem til Norge. Og dette kommer jo sannsynligvis heller ikke, vi kommer nok ikke til å få se Frode Berg før han på norsk jord, og det kommer til å bli selvfølgelig et gledens øyeblikk for familien, som jo har uttalt mange ganger hvor vanskelig de har syntes denne situasjonen har vært, og som selvfølgelig nå gleder seg til å kunne feire jul med Frode Berg i Norge. Blir det noen prosess videre her for Frode Berg, eller kommer han tilbake til Norge og hjem med deg liksom? Altså, får han noen oppfølging? Får han blir det noen etterspill av dette? Dette er jo ting vi kommer til å stille spørsmål ved. Etterretningstjenesten har jo ikke uttalt seg om denne saken i det hele tatt. Det er det Utenriksdepartementet og statsministerens kontor som har gjort. Det er jo mange ting man kan se for seg etterretningstjenesten som jeg skulle diskutere med Frode Berg i tida fremover, og de kommer nok til å ha en prosess med han også før Frode Berg eventuelt vil fortelle hele sin historie offentlig. For dette er jo sensitive temaer, og det har vært en utrolig klønte håndtering fra norske etterretningssiden. Det er en veldig pinlig sak for dem, og som framstår jo ganske uprofesjonelt, rett og slett. Og det vil nok behandles på mange nivåer internt i de hemmelige tjenestene i tida fremover. Vi skal jo ettergå myndighetene når de gjør feil. Det er jobben vår.
Hvilke muligheter har vi til å ettergå etterretningstjenesten som har så mye hemmelighold rundt alt i EU? Ja, vi har jo EOS-utvalget som gjennomgår, eller som, som har som ansvar å kontrollere de hemmelige tjenestene. Og de har jo innsyn i også det graderte materialet. Og så er det jo altså, de vanlige rapportene fra EOS-utvalget som er det som kommer av åpen informasjon rundt dette. Og så er det jo mye hemmelighold. Det vi er jo, man har jo på ulike nivåer tilgang til forskjellige typer informasjon, men det hele og komplette bildet er jo hemmeligstemplet av gode grunner også. Og nettopp derfor så blir det jo så brutalt da, når man får enkeltsaker som denne som avslører slike operasjoner som jo tilsynelatende er veldig dårlig håndtert fra norsk side, og som helt klart ikke holder det faglige nivået som vi skulle ønske at de hemmelige tjenestene hadde. Frode Berg er altså sluppet fri fra russisk fengsel. Han er returnert, eller ikke returnert, men han er overført til Norges ambassade i Vilnius i Litauen. Det var skjedde klokken 11 norsk tid i dag. Da krysset han grensen inn til Litauens statsminister. Erna Solberg skriver i en pressemelding på regjeringen.no. Vi er glade for at Frode Berg nå kommer hjem til Norge som en fri mann. Og hun takker de litauiske myndighetene for samarbeidet og for den innsatsen de har gjort for å få Frode Berg fri. Også Søreide har uttalt seg i samme pressemelding, utenriksminister Ine Eriksen Søreide. Hun skriver at tiden i fengsel har vært en stor belastning for Frode Berg og hans nærmeste. Vi er glade for at han nå kan gjenforenes med sin familie. Og så legger utenriksministeren til at vi har arbeidet systematisk for å få Frode Berg hjem helt fra han ble arrestert. Historien om Frode Berg, den kommer ikke til å være over med dette kapitlet, men vi har etter alt å dømme nådd høydepunktet i historien om Frode Berg, og nå er det bare de siste sluttkapitlene av boken som gjenstår, den rolige returen hjem til Kirkenes. Frode Berg ble altså arrestert i Moskva 5. desember i 2017. Han ble arrestert blant annet med en konvolutt med 3000 euro. Disse mente han at var til julehandel. Det bekreftet han senere at nei da, det var det ikke. Det var faktisk spionpenger som han hadde med som kurer. Det bekreftet han til Dagbladet i april 2018. Han ble dømt i april i år til fengsel og trodde han skulle sitte der i mange år, men norske myndigheter jobbet selvfølgelig i kulissene for å få Frode Berg fri, og nå er han fri etter en avtale mellom litauiske og russiske myndigheter som Norge altså har slengt seg på. Vi skal høre fra pressekonferansen, vi som var holdt for omtrent tre kvarter siden, det som ble sagt der, da vi og resten av verden fikk nyheten om at Frode Berg var sluppet løs. The director of the State Security Department has just informed the president that two Lithuanian citizens, Yevgeny Mataitis and Aristidas Tamošaitis, have been released in Russia and returned to Lithuania. They are now reuniting with the families. Together with the two Lithuanians, a Norwegian citizen, Frode Berg, was handed over to Lithuania, specifically to the Norwegian embassy in Lithuania, to the care of the Norwegian ambassador. An operation that was carried out today on the Lithuanian border, during which the Lithuanian citizens and the Norwegian citizens were handed over to Lithuania, has been successful. Two Russian citizens were also returned to Russia at the same time. We are very pleased that this long and effort-taking operation has been completed successfully. The president was personally engaged in it. On behalf of the president, I would like to thank the families of the two Lithuanian citizens for their patience and trust. The president gave his special attention to resolving this issue, and he successfully completed the many-year efforts of the government. The state must defend its citizens and use all available instruments for this purpose. Citizens must know that the state will not abandon them. It is a vital precondition for trust in your own state. Det var altså det som ble sagt på pressekonferansen tidligere i dag. Frode Berg er løslatt, og det er han gjort i forbindelse med en hestehandel som er gjort mellom Litauen og Russland, som norske myndigheter slang seg
på. Og Martine Aurdal, uttalelsene, de renner jo inn, for dette her er jo crescendo, det er toppunktet, det er utløsende følelse for veldig mange. Nå er det etterretningssjefen som har uttalt seg, hva er det han har sagt? Ja, sjef E-tjenesten Morten Haga Lunde har nå uttalt til NTB at han er svært glad for at... Sjefen for E-tjenesten. Det går litt, jeg kan bare si det til dere som ser på her nå. Vi gjør så godt vi kan med å holde oversikt. Det viktigste og første prioriterte vi har, det er å få ut nyheten først mulig. Og så hender det av og til at vi glemmer å trykke på mikken. Men da tar vi nyheten en gang til. Og Martine Aurdal, hva er det etterretningssjefen har sagt? Ja, Morten Haga Lunde sier til NTB at han er svært glad for at Frode Berg nå er benådet etter å ha fått en alvorlig spiondom mot seg. E-tjenesten har jo vært... har jo ikke uttatt seg om denne saken underveis, så det er jo, blir jo interessant å se om han nå kommer til å gjøre det fremover. Hva er grunnen til at det er utenriksdelen av myndighetene som tar seg av dette her, i stedet for at det er etterretningsdelen av myndighetene som tar seg av det? Ja, altså, de hemmelige tjenestene skal jo i utgangspunktet ikke snakke om hvordan de jobber. Det er en del av sakens natur. Men er det bedre at utenrikstjenesten snakker om hvordan de... Ja, fordi at dette er først og fremst en politisk betent sak som må håndteres på politisk nivå. Det er... De ulike delene av etterretningstjenestene sitter jo ofte på svært mye informasjon, både om spioner fra andre land og hvordan de opererer også på norsk jord, uten at man hverken alltid arresterer dem eller går ut med informasjon rundt det. Det som gjør denne saken så spesiell er jo nettopp den fellen som Frode Berg ble satt i og gikk i, og uten at norsk etterretning klarte å avsløre at han var på vei inn i en felle, slik at vi da fikk en tilståelsesdom mot Frode Berg i russisk rett, og han har altså sittet der i over 700 dager. Sånn at den symboleffekten av en spiondømt nordmann i bur i en russisk rettssal, og denne saken som en skygge over samarbeidet mellom Norge og Russland, er nå da heldigvis løst. Heldigvis løst, Martine Aurdal. Vi skal tilbake til Vilnius. Vilnius er en by i Litauen, og i denne byen så befinner etter all sannsynlighet Frode Berg seg på ambassaden. Bak deg, reporter Gunnar Hultgren, har du sett enten advokaten hans eller Frode Berg selv? Nei, det vi konkret vet, det er at Brynjulf Risnes er kommet til Vilnius. Han er her, og han møter nok ganske disse tider nå, så møter han Frode Berg. Vi står nå rett utenfor residensen til den norske ambassadøren, og det er tre muligheter slik vi forstår det. Enten så er Frode Berg, Risnes og ambassadøren inne i residensen. Alternativet så er de 200-300 meter herfra, hvor den norske ambassaden ligger. Det tredje som kan være en forklaring, det er at de allerede er kommet på flyplassen. Da går det ikke noe rutefly lenger, da er det eventuelt et norsk offisielt fly som kommer og henter ham. Det vet vi ingenting om. Vi blir i hvert fall værnet her ved residensen, hvor det er mye hyggeligere enn den ambassadebygningen, så formodentlig er Frode Berg her inne. Men, som sagt, han kan allerede være på vei tilbake til Norge. Tusen takk skal du ha, Gunnar Hultgren, og vi går selvfølgelig på med deg igjen med en gang det skjer noe. Vi skal si tusen takk til deg, Martine Aurdal, som har fulgt oss denne sendingen her. Frode Berg er altså løslatt fra russisk fengsel. Vi holder deg selvfølgelig oppdatert hele veien, og du får det siste her på Dagbladet TV eller på dagbladet.no hvis du foretrekker tekst. Eller så kan du selvfølgelig sette deg ned med papiravisa i morgen og en god kopp kaffe og få full oversikt. Takk for nå. Mr.
Trump, how did you think you did? Very well. Worked out great. Yeah, it was a great interview. The director of the State Security Department has just informed the President that two Lithuanian citizens, Yevgeny Mataitis and Aristidas Tamošaitis, have been released in Russia and returned to Lithuania. They are now reuniting with the families. Together with the two Lithuanians, a Norwegian citizen, Frodeberg, was handed over to Lithuania, specifically to the Norwegian embassy in Lithuania, to the care of the Norwegian ambassador. An operation that was carried out today on the Lithuanian border, during which the Lithuanian citizens and the Norwegian citizens were handed over to Lithuania, has been successful. Two Russian citizens were also returned to Russia at the same time. We are very pleased that this long and effort-taking operation has been completed successfully. The President was personally engaged in it. On behalf of the President, I would like to thank the families of the two Lithuanian citizens for their patience and trust. The President gave his special attention to resolving this issue, and he successfully completed the many-year efforts of the government. The state must defend its citizens and use all available instruments for this purpose. Citizens must know that the state will not abandon them. It is a vital precondition for trust in your own state. The freedom of Lithuanian citizens is a value of paramount importance, which has to be protected at all times. Thank you all for patience and for trust in your state. And the state has its ultimate objective of protecting its citizens. Otherwise, there is no meaning if our citizens are not protected. Thank you. Good afternoon. I will repeat the thoughts just said. I informed the President today that today a very successful operation has been completed. And I'm very pleased that two Lithuanian citizens, Yevgeny Mataitis and Aristidas Tamošaitis, and the Norwegian national, Frodeberg, have been handed over to Lithuania. The handover was carried out on the Lithuanian border. The operation was planned very carefully, and it was carried out by Lithuanian officers. And I would like to thank everybody involved for their hard work and efforts. I would also like to thank the government of Lithuania, especially the President of Lithuania, for his determination and understanding of the importance of this decision. I would also like to thank all Lithuanian officers and partners for helping us to complete this operation. And once again, it has confirmed that Lithuania is very much concerned about each and every of its citizens, and every effort will be made to protect them. At the present moment, the two Lithuanian citizens are on their way to their families for reuniting with them. And I believe there can be no other comments on this issue. And I would like to express my regret that, unfortunately, and I cannot speak about the operation in greater detail. So thank you, everybody. I would like to accentuate that this operation became possible when the President issued a decree this morning pardoning two Russian citizens, Nikolai Filipchenko and Sergei Moisaitis. Yevgeny Mataitis was jailed 2 years ago, and he was sentenced to 13 years of imprisonment in Russia. Until then, he lived in Vilnius, he is married, and he has two sons. The other Lithuanian citizen is Aristidas Tamošaitis.
He was sentenced in 2016 also for espionage. He had lived before in Vilnius and he has a daughter. I understand that you have many questions, but I also hope that you understand the importance of this operation. We have made all possible information possible. So if you have any other questions, please send them to me personally and we will answer them in the days ahead. Thank you very much. Ja, det var altså denne varslede pressekonferansen. Frode Berg nå utlevert til Litauen. Han skal befinne seg på den norske ambassaden I Vilnius. Vi selvfølgelig til stede I Vilnius nå. Vår reporter Gunnar Hultgren også har fulgt denne pressekonferansen tett. Men det som altså kom frem at Frode Berg utlevert til den norske ambassaden I Litauen. Han skal ikke sone en dag mer I et russisk fengsel, I hvert fall ikke foreløpig, og han vil bli utlevert til Norge så fort som mulig. Sammen med Frode Berg så var det også to litauere som ble utlevert fra Russland, og fra scenen så ble det takket til, fra podiet som det heter, så ble det takket til familiene til disse to litauerne. Gunnar Hultgren, du I Vilnius I presidentpalasset. Betyr det her nå at nå er det ikke noe mer fengsel på Frode Berg? Det betyr nok det. Det vi ikke vet om han fortsatt helt overraskende, så han kommet til Litauen. Det har man klart holdt helt tett om. Det som ble sagt var at han ble overlevert til den norske ambassaden. Spørsmålet da om han allerede på vei hjem fra Vilnius, eller om han fortsatt I ambassaden. Det vet vi ingenting om. Det som ble sagt på denne opplesningen fra presidentens talsmann, var jo rett og slett at han hadde en suksessfull operasjon. Fra norske myndigheters sin side, hvilken betydning har det for det arbeidet de har gjort? Morienta, hørte jeg deg litt dårlig. Hvilken betydning har det arbeidet norske myndigheter har gjort inn mot Litauen og Russland for at Frode Berg nå blir utlevert til Norge? Det helt åpenbart at norske myndigheter har gjort det de kan for å få Frode Berg ut. Frode Berg var på oppdrag fra norske etterretningstjenesten, og da har man et ansvar for å få han hjem igjen. Men hva det arbeidet har gått ut på, det vi vet om det at norske UD har jobbet fra første dag overfor russiske myndigheter for å få en avtale. Men Norge hadde ingen å utveksle Frode Berg med, så derfor har man da klart å komme inn sammen og få brukt Litauen til å gjøre denne dramatiske utvekslingen, som de har klart å da tatt, ikke over en bro, men på grensen mellom Litauen og Russland, uten at noen hadde fått vite hva som skjedde. Men det har I hvert fall vært en vellykket operasjon. Det Frode Berg gleder seg vel nå å komme hjem til sin familie, sin datter og sin kone, som venter på han I Oslo. De ville jo ikke si noen ting detaljert om denne operasjonen, annet enn du nå har sagt, men vet vi noen ting om hvor lenge Frode Berg blir værende I Vilnius, eller om han kommer seg til Norge med første mulige fly? Nei, det blir ren spekulasjon, men hvis jeg skal tro og gjette, så vil jeg tro at regjeringen har sendt et fly som flyr han rett hjem til Norge og han kommer dit I løpet av ettermiddagen. Da det norske myndigheter har flere fly som kan brukes til det. Så jeg vil tro at han allerede på vei hjem, men han kan også hende at han fortsatt I ambassaden. Skal han ta vanlig rutefly, så kommer han ikke hjem før I morgen. Det siste flyet går nå klokken 3. Men jeg vil gjette at han kommer da med regjeringens fly og blir fløyet hjem. Tusen takk skal du ha, Gunnar Hultgren, vår mann I Vilnius og I presidentpalasset. Det siste som nå kommet frem at Frode Berg utlevert til Vilnius. Han på den norske ambassaden I Litauen, og denne historien fikk til slutt en lykkelig slutt. Og så slutt to ganger, Martine Aurdal, velkommen tilbake inn I studio. Utlevert. Denne historien ferdig? Nei, historien ikke ferdig. Nå må jo først Frode Berg komme hjem. Vi vet han utlevert til den norske ambassaden, men vi vet jo ikke nøyaktig når det skjedde og hvor han hvor han akkurat nå.
Men familien hans har blitt observert her I Oslo, så det grunn til å tro at han kommer hit først, før han skal hjem til Kirkenes. Og så vil det jo være både en omfattende debatt og en grundig gjennomgang I etterretningstjenesten og hvordan dette kunne skje I etterkant. For Frode Berg det jo selvfølgelig en stor og viktig dag, men det det jo også for Norge som nå ikke har noen spiondømte nordmenn I russiske fengsel, så dette I hvert fall ikke som vi vet om. Så det absolutt en gledens dag og utgang på denne historien. Du sa jo før denne pressekonferansen at du var veldig spent på hva som kom frem her. Var det noe du savnet? Var det noe du fortsatt føler du ikke har fått svar på? Ja, det jo mange svar. Og nå avsluttet de også pressekonferansen med å si at de ikke hadde tenkt å svare på noen, på noen flere spørsmål. Det ville jeg dessuten ha dem skriftlig. Så det er mye man kan lure på, og vi vet jo heller ikke ordentlig hvordan denne avtalen har kommet I stand, og hva som den litauiske begrunnelsen for å ta med en nordmann I denne utleveringsavtalen. Men I litauiske medier så har det vært god stemning for å gjøre det. De har en takknemlighet overfor Norge som anerkjente de baltiske landene som selvstendige stater tidlig, og vi har jo også et pågående engasjement I NATO-sirken der. Det har akkurat kommet en pressemelding på regjeringen sine nettsider der statsminister Erna Solberg kommer med en uttalelse. Hun sier at vi glade for at Frode Berg nå kommer hjem til Norge som en fri mann. Jeg vil takke litauiske myndigheter for samarbeidet og for den innsatsen de har gjort for å få Berg fri. Det sier altså statsminister Erna Solberg I en pressemelding som lagt ut på regjeringen.no. Også utenriksminister Ine Eriksen Søreide har uttalt seg. Tiden I fengsel har vært en stor belastning for Frode Berg og hans nærmeste. Vi glade for at han nå kan gjenforenes med sin familie. Vi har arbeidet systematisk. Nå vi inne på det vi snakket om. Hvordan har regjeringen arbeidet for å få løst Frode Berg, og det Ine Eriksen Søreide sier, at vi har arbeidet systematisk for å få Frode Berg hjem helt fra han ble arrestert. Hele pressemeldingen kan du lese straks på dagbladet.no eller på regjeringen.no, men nå har jo da statsminister Erna Solberg allerede uttalt seg. Ine Eriksen Søreide har uttalt seg. Kan vi vente en pressekonferanse her, sånn at vi får stilt de spørsmålene vi alle lurer på? Ja, de har jo ikke kalt inn noen pressekonferanse ennå. Kanskje de ønsker å vente til Frode Berg er tilbake. Det vet jeg ikke, men det... Men vi trodde jo kanskje at de ville holde en pressekonferanse med en gang. De har selvfølgelig ligget veldig tett på denne saken, både statsministeren og utenriksministeren I lang tid. Og de har nok sittet nå med kontinuerlige beskjeder om denne prosessen og... Hva som de sitter nok på alle detaljene om hva som har skjedd her nå de siste dagene og timene. Vi har også fått en uttalelse fra Øystein Hansen, som leder for støttegruppa til Frode Berg, og han reagerer på nyheten med glede selvfølgelig. Jeg veldig lettet. Han per definisjon overlevert til Norge, og det en fantastisk gledelig nyhet, sier Hansen til Dagbladet. Fantastisk gledelig nyhet for støttegruppa selvfølgelig, men også en fantastisk nyhet for regjeringen som nå kommet litt ut av denne floka, at de klarte liksom å løse dette på en, om ikke ryddig måte, så ble det nå I hvert fall løst. Ja, altså jeg vil vel egentlig si at det en lykkelig utgang på det som har vært en veldig vond sak for Norge I lang tid. Altså han har jo sittet I russisk fengsel siden desember 2017. Det under... forhold vi ikke har alle detaljene på, men som åpenbart ikke har vært, eller han har jo selv uttrykt at ikke det har vært særlig gode. Og det har vært stor usikkerhet knyttet til om og hvordan dette kunne skje. Så det blir spennende å høre hva Frode Berg har å si selv når han kommer hjem, og det selvfølgelig også veldig mange spørsmål vi har lyst til å stille til statsministeren og utenriksministeren når de nå kommer til å kalle inn til pressekonferanse på et eller annet tidspunkt.
Må beklage at vi har ligget litt feil på bildene her, men vi sitter og organiserer og er til stede der det skjer, slik at du også får det siste nytt. Det siste nye først blir riktig. Det siste nå er at statsminister Erna Solberg har varslet en pressekonferanse i kveld. Tidspunktet kommer de tilbake til, men der vil vi da få stilt disse spørsmålene som vi lurer på. Vi skal straks tilbake til Vilnius, hvor vår alltid hardtarbeidende reporter Gunnar Hultgren har kommet frem, eller akkurat har ervervet seg nye detaljer. Men det siste er altså at Frode Berg, den tidligere grenseinspektøren som har vært viktig for samarbeidet mellom Norge og Russland, er løslatt fra russisk fengsel. Han var jo viktig for samarbeidet frem til han ble arrestert 5. desember, og etter det så var han vel, kanskje kan man si, viktig for det motsatte. Men han er nå altså løslatt i en hestehandel mellom Russland og Litauen, som Norge også da ble med på. Litauen fikk tilbake to personer, Norge fikk tilbake Frode Berg, og Russland fikk tilbake to spiondømte personer som ble benådet. Nå ser jeg at jeg har bildet fra Vilnius. Gunnar Hultgren, er det slik at du kan høre meg? Du sier at du har nye opplysninger. Hva er det du har kommet frem til, Gunnar? Altså etter pressekonferansen så fikk jeg snakke litt med en av rådgiveren til presidenten, og han fortalte da at Frode Berg kom faktisk bare for noen få timer siden til Vilnius. Så først da, når Frode Berg var på litauisk jord, så gikk presidenten ut og fortalte at det kom til å bli en pressekonferanse. Etter at han var da krysset grensen, så ble han umiddelbart tatt til Vilnius og overlevert da til representant for den norske ambassaden. Litauiske myndigheter vet nå ikke om Frode Berg faktisk er på ambassaden fortsatt, eller om han er på et fly som norske myndigheter har sendt over hit for å hente han. Det er grunn til å tro at enten så går det flyet ganske kjapt, eller så er han allerede på flyet på vei hjem til Norge. Har vi vært i kontakt med ambassaden? Så det gikk altså bare, veldig, veldig kort tid etter at han da fysisk var på litauisk jord i formiddag, før man gikk ut da og annonserte den pressekonferansen som var nå. Så har man kjøpt seg litt tid, fått det i et par timene, hvor ingen har visst hvor Frode Berg har vært. Da har han vært på ambassaden. Nå er han enten der fortsatt og venter på å bli fløyet hjem, eller så er han allerede på vei hjem til Norge i et av regjeringens fly. Nettopp. Har vi vært i kontakt med den norske ambassaden i Litauen? Kollega Henning Lillegård er der nede nå, og jeg har ikke fått tilbakemelding han enda, men vi er der, og jeg er også på vei ned til ambassaden også, så får vi se om vi får noe ut derifra. For da, tusen takk for den rapporten. Det som er på det rene er at Frode Berg er ute av Russland nå, og da er dette dramaet er på mange måter over. Nå er hans siste dag i stedet det er over. Så det vi også vet er at når han kommer til Norge, så vil Frode Berg gjennomgå en grundig helseundersøkelse. Han vil sannsynligvis først få treffe sin familie, sin kone og sin datter, og så blir det direkte til, etter all sannsynlighet, til Oslo Universitetssykehus, Ullevål sykehus, hvor man da vil undersøke ham. Etter å ha sittet 710 dager i FSB-fengselet, det fryktede, eller Fortovo, som KGB brukte i gamle dager, så er det ikke unaturlig at man tar en grundig helsesjekk av ham. Finnes det noen lignende saker som vi kan bruke som presedens for hvordan denne prosessen nå vil være for Frode Berg, som du refererer til? Noen lignende saker? Nei, det vet vi ikke. Det vi vet, det med helse, at det sjekk, det er helt naturlig, det har vi også fra gode og sikre kilder. Men det vi vet, at det er veldig få saker som sammenlignes med dette. Men de har da også hatt en overlevering på en grensestasjon, og ikke, så, men passet på at mediene ikke var til stede helt, at de holdt det helt skjult. Men det er veldig likt den som var for noen få år siden mellom Estland og Russland, hvor man da på grensen byttet spioner nærmest. Forskjellen er her nå at det var to russere og to litauere, og så ble Frode Berg med på handelen. Og det er nok takket være godt og langvarig arbeid fra norske myndigheter. Det har også vært slik at Utenriksdepartementet, sine folk, både i Oslo og ved ambassaden i Moskva, har jobbet på full tid med dette for å prøve å finne en løsning på det. For det er ingen tvil om at dette er en skandale, at norsk E-tjeneste sender en mann som da i mange år har jobbet i grensekommissariatet i Kirkenes til Russland,
for da som kurer for å overlevere en databrikke og med penger som skulle leveres da til en russer. Det E-tjenesten ikke visste, det var jo at denne mannen var dobbelagent. Han jobbet for russerne, jobbet for FSB, det tidligere KGB. Så det denne saken virkelig pinlig for, det norsk E-tjeneste. Og så den veldig lei for Frode Berg, som da, ifølge våre kilder, følte seg presset til å være en såkalt god nordmann, som flere har sagt, for å gjøre en tjeneste for E-tjenesten, som kostet han veldig, veldig dyrt. Ja, for det jo litt av kjernen her, dette presset som ble lagt på han fra etterretningstjenesten, og denne god nordmann-beskrivelsen. Kan du være en god nordmann, Frode Berg? Vet vi noe konkret om hva de la i det? Altså, var det har vi fått noen bekreftelse fra etterretningstjenesten eller noen om hva de mente? Det vi vet, nei. E-tjenesten har ikke kommentert denne saken i det hele tatt, og hele tiden visste utenriksdepartementet. Det vi har altså kilde på dette, det folk som Frode Berg åpnet seg før han reiste på siste tur, som har stått frem i Dagbladet og fortalt sin historie. Blant annet forfatter Trine Hamran, som han fortalte dette til, at han følte seg presset til å ta siste turen. Og da gikk det galt. Så vi får nå se om Frode Berg kommer til å fortelle sin historie, eller om eventuelt han da blir nærmest kjøpt til taushet, hvor at E-tjenesten inngår en avtale med han, at han på grunn av Norges sikkerhet ikke skal si noe. Det vet vi ingenting om, så det blir veldig spennende om vi noen gang får høre Frode Bergs fulle historie. Det som gledelig, det at Frode Berg nå enten på vei helt hjem, eller så det like før den siste turen gjør start å komme hjem til Norge og komme hjem til sin familie, som han har vært ikke fra i nesten 2 år. Og dette har vært en enorm belastning for kona til Frode Berg og for resten av familien. Tusen takk skal du ha, Gunnar Hultgren i Vilnius. Du skal få til å komme deg til den norske ambassaden der, hvor du skal møte vår andre reporter Henning, men Martine Aurdal. Du skal få lov til å fortsette å være her sammen med meg. God nordmann, vær en god nordmann, Frode. Vær så snill, vær en god nordmann. Hva mente de med det? Nei, når man gjør oppdrag av denne typen, så handler man jo på vegne av staten, på vegne av kongen, så å si. Vekker den nasjonalfølelsen i Frode, liksom? Litt den der, Ja, men det klart at de hemmelige tjenestene har jo en oppgave på vegne av landet som både farlig og viktig, og som begrunnes nettopp på denne måten. Det en del av deres selvforståelse og en del av argumentasjonen for å gjøre denne typen oppdrag. Frode Berg har jo ikke innhentet informasjon ut fra det han har forklart selv, men at han har ved flere anledninger operert som kurier for da etterretningstjenesten i Russland. Og ja, det vil være veldig spennende å få hele hans historie, så får vi se om vi får den, som Gunnar sier her fra Vilnius. Så det jo godt å få bekreftet at vi har rett, at det vi stod og spekulerte i før pressekonferansen her i dag, om at når de kaller inn til en pressekonferanse, så det sannsynligvis fordi at avtalen er i orden, og at overleveringen allerede har skjedd. Det viste seg jo å stemme, og det jo nettopp fordi at denne typen operasjoner jo så ekstremt sensitive. Så det jo, alt kan jo gå galt helt til det faktisk har gått i orden, og det har det jo da heldigvis gjort. Men vi hørte jo at Gunnar fortalte at presidenten hadde ventet til etter at Frode Berg var på den norske ambassaden, eller i hvert fall utlevert til Litauen, før han i det hele tatt sendte ut en melding om pressekonferanse. Så det jo åpenbart her at, men det kan jo kanskje tolkes dit hen da, at selv ikke han var 100% sikker på at dette her kommer til å gå i boks før det faktisk var i boks. Nei, men det som sagt veldig mye som må klaffe, og mye som kan gå galt i slike operasjoner. Dette jo noe av det mest sensitive for enhver stat, og både snakke om offentlige og om og faktisk gjennomføre. Så det at det har skjedd før man går ut og snakker om det, det er egentlig naturlig. Ja, for som du sier, det ikke sant, kompliserte operasjoner, men dette jo land som har ganske god historie med denne typen hestehandler, da, ikke sant? Nå var Litauen en del av Sovjetunionen under den kalde krigen, men
Men Russland da, som nasjon, Moskva, hvis vi skal ta den da, har bred erfaring med denne type utleveringer av spioner, og som Gunnar sa fra Milius her, denne broen i Kaliningrad som på en måte ble brukt i en sak som et symbol på en overlevering, og, mm. og vi har jo alle sett spionfilmer der man venter forsiktig på hver sin side og går over, og altså, man skal, som du sier da, ikke sant? Nå hadde vi flaks, vi spekulerte, vi fikk rett, men det er spekulasjoner, skal være forsiktig med å spekulere, men en sånn type operasjon på grensen, vi får ingen detaljer, hva kan man trekke ut av det? Nei, det er ganske vanlig at de ikke ønsker å komme med den type detaljer, og at de derfor holder det hemmelig så lenge som mulig, slik at nettopp ikke vi skal stå og filme når det skjer, selv om det ville jo vært fantastiske bilder selvfølgelig å ha for oss alle sammen. Men det er jo hemmelige tjenester som er involvert på begge sider her, og der er jo en del av sakens natur at også personene som er involvert helst skal holdes unna offentligheten, og hvordan de opererer er en viktig del, altså, eller hemmeligholdet rundt hvordan de opererer er en viktig del av metoden. Så det at de ønsker å holde den type detaljer for seg selv, det skjønner jeg godt. Så er det jo en del erfaring her som gjør at man kan foretak kvalifisert gjetting, som vi heldigvis lyktes med denne gangen. Og det er jo handler jo nettopp om at det er jo et bakteppe her. Det er jo ikke første gangen lignende ting skjer, men det er jo heller ikke så veldig ofte da. Så dette er jo en sak av store dimensjoner i norsk etterretningshistorie. Mm. Ja, vi hørte jo Gunnar Hultgren også, som har jobbet som journalist i Dagbladet i en årrekke. Hadde ingen saker, i hvert fall norske saker, å sammenligne med på denne saken. Den er jo helt enestående. Den eneste han trakk frem var denne saken med Estland og denne utleveringen der, Estland og Russland. Sånn at det er jo noe som på en måte sjokkerer og engasjerer. Og så er det jo denne tvisten også at han var, som vi snakket om tidligere, grenseinspektør. Mm. Og han var veldig viktig for samarbeidet mellom Norge og Russland i nord. Mm. Som er et samarbeid, et veldig tett samarbeid. Vi snakket tidligere om disse grensebeboerkortene, ikke sant? At folk fra Russland kommer til Norge og kjøper bleier, mens vi drar til Russland for å kjøpe det vi kjøper. Det er alkohol, eller hva det måtte være man ønsker, ikke sant? Og den knekken i tilliten da, som en sånn type ting får, hvordan ser dette samarbeidet ut nå? Altså, jeg stilte deg spørsmålet tidligere, så det også, men vi kan ta det igjen. Har det fått noen konkrete etterspill, dette her med at Frode Berg, ja, han var spion han? Ja, altså det som er leit for grensesamarbeidet i nord er jo nettopp at det er avhengig av en høy grad av tillit, og at motstanden mot grenseboerbevisene som tillater at man kan reise fritt over grensa, for eksempel, har jo nettopp vært en mistro og en mistanke om at man da åpner for også spionvirksomhet, og det er jo leit både for befolkningen i Kirkenes og for forholdet mellom Norge og Russland når slike mistanker da viser seg å være riktige. Og så må man jo huske at altså Norges forhold til Russland er jo et helt spesielt forhold. Det er jo den store kjempen i øst som vi har grense til. Vi er jo i en annen situasjon nå enn det man var under den kalde krigen, men det preger fremdeles mye av tenkningen opp mot Russland, og det har jo vært en økende polarisering også de siste årene, også under denne regjeringen, som jo har tidligvis også blitt kritisert for å være for krasse i sin retorikk mot Russland. Og så har man jo mer sånn forsvarstenkningen, er jo den balansen mellom avskrekking og beroligelse, som gjør at all militær aktivitet er en strategisk avgjørelse, fordi at symbolkraften også er så sterk. Og det har jo vært trappet opp i nordområdene, eller i nord, både på russisk og på norsk side, særlig i forbindelse med utbyggingen på Kolahalvøya, der hvor jo russiske militære har foretatt en ekstrem opptrapping de siste årene. Ja, det handler jo da om den taktikken, dette målet om å kontrollere nordområdet, som blir så viktig nå som Nordpassasjen kanskje åpner seg. Ja, og russiske
russisk militære eller russiske forsvaret har jo forsterket posisjonene langs nord, langs hele grensa de siste årene, og det er en utvikling som selvfølgelig Norge og NATO følger svært tett. Og siden vi da er det nordligste landet i NATO, så er dette mye av vårt bidrag inn i alliansen, og som er det som jo NATO stoler på Norge for å gjøre også. Sånn at dette skjøre samarbeide da, i en befolkning i særlig Øst-Finnmark, som jo ser på russerne som venner, som ble reddet av russerne etter krigen, ikke sant? Som vi nettopp har feiret jubileum for, med deltakelse fra både den norske og den russiske utenriksministeren. Det er jo et forhold som vi også ønsker å dyrke videre og bevare. Men hvor denne saken da har vært en svær verkebyll nå de siste to årene, og nok vi kaste skygger over dette forholdet en god stund fremover også. Da har Dagbladet snakket med Frode Berg sin datter, Kristina. Hun er i Oslo sentrum, og Dagbladet snakket med henne bare minutter etter at nyheten om at faren hennes er sluppet fri. Da sa hun til vår reporter Jesper Finsven, vi er lettet og glade. Det er alt vi har å si nå. Så det var vel kanskje ikke den største overraskelsen, at datteren til Frode Berg er lettet og glad. Nei, men det må jo ha vært noen forferdelig pinefulle dager for dem nå. To år, da. Ja, og to år. Men ja, som du sier da, hvis du sitter liksom i spenning, bare kommer den hjem. Ja, og nå er jo både den voksne datteren og kona til Frode Berg i Oslo garantert for å, eller med overveldende sannsynlighet for å vente på Frode Berg. Og det har de allerede gjort en stund. Ja, da må jeg skyte inn her nå faktisk. Da får jeg på høre at denne uttalelsen den kom på SMS. Dagbladet ikke møtt Kristina, men vi har fått svar fra henne på SMS. Men NTB har støtt på dem i Oslo skatten, så vi vet at de er her. Vi skal ta et lite overblikk over hva som ble sagt tidlig i dag, bare for å skyte inn, eller for å ha det sagt. Frode Berg, han er fri. Han skal ikke sitte en dag mer i et russisk fengsel. Og dette som vi skal vise dere nå ble altså sagt fra presidentpalasset i Vilnius i Litauen for en halvtime siden. The director of the State Security Department has just informed the president that two Lithuanian citizens, Yevgeniy Mataitis and Aristidas Tamošaitis, have been released in Russia and returned to Lithuania. They are now reunited. Faktisk sann at teknikken ikke alltid spiller på lag, men det som ble sagt var altså at Frode Berg er løslatt fra russisk varetekt sammen med to litauiske fanger. De ble løslatt i bytte mot to russiske spiondømte personer som ble benådet tidligere i dag. Frode Berg ble løslatt på grensen til Litauen klokken 11. Og nå er han på ambassaden etter alt å dømme. Han var det i hvert fall dit han ble utlevert, men etter alt å dømme så er han nå på ambassaden i Vilnius. Det er foreløpig ikke bekreftet, men vi er der og jobber på spreng for å få bekreftet at han er til stede og forhåpentligvis få en uttalelse enten fra hans fra hans norske advokat Risnes. Men Martine Aurdal, vi kommer jo fra å snakke om familien, vi kan jo gå tilbake til å snakke om familien. Den her følelsen av å sitte og vente i to år, ikke sant? Plutselig så blir mannen din arrestert i et fremmed land. Vi så tidligere i dag en reportasje hvor vi hadde vært oppe og snakket med kona. Den usikkerheten, og så nærmer det seg, så får du små drypp av håp hele veien, og så på en måte kulminerer det i en slags små, det må jo være en gledesrus. Det må det være, men det er lett å forestille seg hvor utmattende en slik prosess må føles. Det er nok mange følelser i sving og har vært intense dager og timer og minutter nå. Og det er det jo ennå. Vi vet jo, som du sier, ikke
nøyaktig hvor Frode Berg nå. Vi vet at han ble utlevert til Litauen for noen timer siden og til norske ambassadeansatte, men som Gunnar fikk vite i presidentpalasset i Vildius nå, så kan det hende at han allerede sitter på et av regjeringens fly på vei hjem til Norge. Og dette kommer jo sannsynligvis heller ikke... Vi kommer nok ikke til å få se Frode Berg før han på norsk jord, og det kommer til å bli selvfølgelig et gledens øyeblikk for familien, som jo har uttalt mange ganger hvor vanskelig de har syntes denne situasjonen har vært, og som selvfølgelig nå gleder seg til å kunne feire jul med Frode Berg i Norge. Blir det noen prosess videre her for Frode Berg, eller kommer han tilbake til Norge og sånn, hjem med deg liksom? Altså, får han noe oppfølging? Får han noe, ja, dette, blir det etterspill av dette? Dette er jo ting vi kommer til å stille spørsmål ved. Etterretningstjenesten har jo ikke uttalt seg om denne saken i det hele tatt. Det er det Utenriksdepartementet og statsministerens kontor som har gjort. Det er jo... mange ting man kan se for seg etterretningstjenesten som jeg skulle diskutere med Frode Berg i tida fremover, og de kommer nok til å ha en prosess med han også før Frode Berg eventuelt vil fortelle hele sin historie offentlig. For dette er jo sensitive temaer, og det har vært en utrolig klønte håndtering fra norske etterretningssiden. Det er en veldig pinlig sak for dem, og som framstår jo ganske uprofesjonelt, rett og slett. Og det vil nok behandles på mange nivåer internt i de hemmelige tjenestene i tida fremover. Vi skal jo ettergå myndighetene når de gjør feil. Det er jobben vår. Hvilke muligheter har vi til å ettergå etterretningstjenesten som har så mye hemmelighold rundt alt de gjør? Ja, vi har jo EOS-utvalget som gjennomgår, eller som har ansvar å kontrollere de hemmelige tjenestene. Og de har jo innsyn i også det graderte materialet. Og så er det jo altså, de vanlige rapportene fra EOS-utvalget som er det som kommer av åpen informasjon rundt dette. Og så er det jo mye hemmelighold. Det vi er jo... man har jo på ulike nivåer tilgang til forskjellige typer informasjon, men det hele og komplette bildet er jo hemmeligstemplet av gode grunner også. Og nettopp derfor så blir det jo så brutalt da, når man får enkeltsaker som denne som avslører slike operasjoner som jo tilsynelatende er veldig dårlig håndtert fra norsk side, og som helt klart ikke holder det faglige nivået som vi skulle ønske at de hemmelige tjenestene hadde. Frode Berg er altså sluppet fri fra russisk fengsel. Han er returnert, eller ikke returnert, men han er overført til Norges ambassade i Vilnius i Litauen. Det var skjedde klokken 11 norsk tid i dag. Da krysset han grensen inn til Litauen. Statsminister Erna Solberg skriver i en pressemelding på regjeringen.no: «Vi er glade for at Frode Berg nå kom hjem til Norge som en fri mann.» Og hun takker de litauiske myndighetene for samarbeidet og for den innsatsen de har gjort for å få Frode Berg fri. Også Søreide har uttalt seg i samme pressemelding. Utenriksminister Ine Eriksen Søreide, hun skriver: «Tiden i fengsel har vært en stor belastning for Frode Berg og hans nærmeste. Vi er glade for at han nå kan gjenforenes med sin familie.» Og så legger utenriksministeren til at vi har arbeidet systematisk for å få Frode Berg hjem helt fra han ble arrestert. Historien om Frode Berg, den kommer ikke til å være over med dette kapitlet, men vi har etter alt å dømme nådd høydepunktet i historien om Frode Berg, og nå er det bare de siste sluttkapitlene av boken som gjenstår, den rolige returen hjem til Kirkenes. Frode Berg ble altså arrestert i Moskva 5. desember i 2017. Han ble arrestert blant annet med en
med en konflikt med 3000 euro. Disse mente han at var til julehandel. Det bekreftet han senere at nei da, det var det ikke. Det var faktisk spionpenger som han hadde med som kurier. Det bekreftet han til Dagbladet i april 2018. Han ble dømt i april i år til fengsel og trodde han skulle sitte der i mange år, men norske myndigheter jobbet selvfølgelig i kulissene for å få Frode Berg fri, og nå er han fri etter en avtale mellom litauiske og russiske myndigheter som Norge altså har slengt seg på. Vi skal høre fra pressekonferansen, vi som var holdt for omtrent tre kvarter siden, det som ble sagt der da vi og resten av verden fikk nyheten om at Frode Berg var sluppet løs. The director of the State Security Department has just informed the president that two Lithuanian citizens, Yevgeniy Makaitis and Aristidas Tamošaitis, have been released in Russia and returned to Lithuania. They are now reuniting with the families. Together with the two Lithuanians, a Norwegian citizen, Frode Berg, was handed over to Lithuania, specifically to the Norwegian embassy in Lithuania, to the care of the Norwegian ambassador. An operation that was carried out today on the Lithuanian border, during which the Lithuanian citizens and the Norwegian citizens were handed over to Lithuania, has been successful. Two Russian citizens were also returned to Russia at the same time. We are very pleased that this long and effort-taking operation has been completed successfully. The president was personally engaged in it. On behalf of the president, I would like to thank the families of the two Lithuanian citizens for their patience and trust. The president gave his special attention to resolving this issue, and he successfully completed the many-year efforts of the government. The state must defend its citizens and use all available instruments for this purpose. Citizens must know that the state will not abandon them. It is a vital precondition for trust in your own state. Det var altså det som ble sagt på pressekonferansen tidligere i dag. Frode Berg løslatt, og det han gjort i forbindelse med en hestehandel som gjort mellom Litauen og Russland, som norske myndigheter slang seg på. Og Martine Aurdal, uttalelsene, de renner jo inn, for dette her er jo crescendo, det er toppunktet, det er utløsende følelse for veldig mange. Nå er det etterretningssjefen som har uttalt seg, hva er det han har sagt? Ja, sjef E-tjenesten Morten Haga Lunde har nå uttalt til NTB at han er svært glad for at... Sjefen for E-tjenesten. Det går litt, jeg kan bare si det til som ser på her nå. Vi gjør så godt vi kan med å holde oversikt. Det viktigste og første prioriterte vi har, det er å få ut nyheten først mulig. Og så hender det av og til at vi glemmer å trykke på mikken. Men da tar vi nyheten en gang til. Og Martine Aurdal, hva er det etterretningssjefen har sagt? Ja, Morten Haga Lunde sier til NTB at han er svært glad for at Frode Berg nå er benådet etter å ha fått en alvorlig spiondom mot seg. E-tjenesten har jo vært... har jo ikke uttatt seg om denne saken underveis, så det er jo, blir jo interessant å se om han nå kommer til å gjøre det fremover. Jeg er glad for, hva er grunnen til at det er utenriksdelen av myndighetene som tar seg av dette her, i stedet for at det er etterretningsdelen av myndighetene som tar seg av det? Ja, altså, de hemmelige tjenestene skal vi i utgangspunktet ikke snakke om hvordan Nei. De jobber. Det er en del av sakens natur. Men er det bedre at utenrikstjenesten snakker om hvordan de... Ja, fordi at dette er først og fremst en politisk betent sak som håndteres på politisk nivå. Det er... De ulike delene av etterretningstjenestene sitter jo ofte på svært mye informasjon, både om spioner fra andre land og hvordan de opererer også på norsk jord, uten at man hverken alltid arresterer dem eller går ut med informasjon rundt det. Det som gjør denne saken så spesiell er jo nettopp den fellen som Frode Berg ble satt i og gikk i, og uten at norsk etterretning klarte å avsløre at han var på vei inn i en felle, slik at vi da fikk en tilståelsesdom mot Frode Berg i russisk rett, og han har altså sittet der i over 700 dager. Sånn at den symboleffekten av en spiondømt nordmann i
bur I en russisk rettssal og denne saken som en skyggeoffer samarbeide mellom Norge og Russland nå da heldigvis løst. Heldigvis løst, Martine Aurdal. Vi skal tilbake til Vilnius. Vilnius en by I Litauen, og I denne byen så befinner etter all sannsynlighet Frode Berg seg på ambassaden bak deg. Reporter Gunnar Hultgren, har du sett enten advokaten hans eller Frode Berg selv? Nei, det vi konkret vet, det at Brynjulf Risnes kommet til Vilnius. Han her, og han møter nok ganske disse tider nå, så møter han Frode Berg. Vi står nå rett utenfor residensen til den norske ambassadøren, og det tre muligheter slik vi forstår det. Enten så Frode Berg, Risnes og ambassadøren inne I residensen. Alternativet så de 200-300 meter herfra, hvor den norske ambassaden ligger. Det tredje som kan være en forklaring, det at de allerede kommet på flyplassen. Da går det ikke noe rutefly lenger, da det eventuelt et norsk offisielt fly som kommer og henter dem. Det vet vi ingenting om. Vi blir I hvert fall værende her ved residensen, hvor det mye hyggeligere enn den ambassadebygningen, så formodentlig Frode Berg her inne. Men, som sagt, han kan allerede være på vei tilbake til Norge. Tusen takk skal du ha, Gunnar Hultgren, og vi går selvfølgelig på med deg igjen med en gang det skjer noe. Vi skal si tusen takk til deg, Martine Aurdal, som har fulgt oss denne sendingen her. Frode Berg altså løslatt fra russisk fengsel. Vi holder deg selvfølgelig oppdatert hele veien, og du får det siste her på Dagbladet TV eller på dagbladet.no hvis du foretrekker tekst. Eller så kan du selvfølgelig sette deg ned med papiravisa I morgen og en god kopp kaffe og få full oversikt. Takk for nå. Mr. Trump, how did you think you did? Very well. Worked out great. Yeah, it was a great interview. Det Rammelsen nå frykter at det skal ulme opp igjen. Vi ser her, nå begynner det faktisk å brenne rett ved siden av oss her vi står. Bergens Næringsråd har etterpå korrigert... Ja, det har de, for du har ringt dem. Nei, men poenget jeg ringte Bergens Næringsråd. Bergens kan jeg snakke ferdig? Så var dette ment på en helt annen måte enn sånn det nå blir fremstilt. Jeg ønsker ikke å tråkke på mine politiske motstandere. Successfully completed operation during which the 2000 citizens were returned to Lithuania. Det hørte ikke vi. Vi hører ingenting når vi går på det oppløpet, så ingen får mening om hvordan jeg lå. Mr. Trump, how did you think you did? Very well. Worked out great. Yeah, it was a great evening. Great evening. Worked out great. Yeah, it was a great evening. Mr. Trump, how did you think you did? Very well. Worked out great. Yeah, it was a great evening. Det Rammelsen nå frykter at det skal ulme opp igjen. Vi ser her, nå begynner det faktisk å brenne rett ved siden av oss her vi står. Bergens Næringsråd har etterpå korrigert det. Ja, det har de, for du har ringt dem. Nei, jeg har ikke ringt Bergens Næringsråd. Kan jeg snakke ferdig? Så var dette ment på en helt annen måte enn sånn det nå blir fremstilt. Jeg ønsker ikke å tråkke på mine politiske motstandere.
hørte ikke vi. Vi hører ingenting når vi går på det oppløpet, så har ingen formening om hvordan jeg lå av. Mr. Trump, how did you think you did? Very well. Worked out great. Yeah, it was a great evening. Great evening. Mr. Trump, how did you think you did? Very well. Worked out great. Yeah, it was a great evening. Nikki! Det Rammelsen må frykte er at det skal ulme opp igjen. Vi ser her, nå begynner det faktisk å brenne rett ved siden av oss her vi står. Bergens Næringsråd har etterpå korrigert... Ja, det har de, for du har ringt dem. Nei, da, jeg har ikke ringt Bergens Næringsråd. Kan jeg snakke ferdig? Så var dette ment på en helt annen måte enn sånn det nå blir fremstilt. Jeg ønsker ikke å tråkke på mine politiske motstandere. Det hørte ikke vi. Vi hører ingenting når vi går på det oppløpet, så har ingen formening om hvordan jeg lå av. Mr. Trump, how did you think you did? Very well. Worked out great. Yeah, it was a great evening. Great evening. Yeah, great, yeah, great.